3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Tom Grønvold. Takk for det. I dag skal vi prate om altså, noen sånne litt, sånne litt tunge temaer, og så er det noe, altså, jeg vet ikke om jeg skal kalle det negative, altså, du har en ryggmargsskade, så vi skal prate litt rundt den reisen der. Og så er det en annen sånn jævlig frakt, det jo forhold til butikken din, det du jobber med til daglig. Ja. Så det på en måte, det er jo en suksesshistorie, som egentlig tufta på en jævlig ulykke. Ja, helt riktig. Enkelt og greit. Kan du fortelle litt, du kan begynne å få lytte av, hvordan er Tom Grønvold? Tom Grønvold er 40 år, fra Brumdalen, eller egentlig fra Veldre da. Nei, bra begge. Det blir sånn dobbelt bra. Halvt Nesning, halvt Brumdøl. Livsfarlig kombo. Det er noe av det verste. Men jeg kaller meg Veldring, ja. Veldring. Vi bøkse opp i Veldring. Ja. Ja. Ellers? Gift. Gift. Med Trude. To barn. 15 og 12 år. Mathea og Mathis. Ja. Pubisalderen? Ja, det har kommet det. Bære å stålsette seg i august. Ja, jeg har ei på 14 nå. Ja, det er faktisk så ille som de skal ha det til, hvis ikke bære. Jævlig rart, for du har kjent unga fra, du har kjent dem som barn, liksom. Og så plutselig så begynner de å bli voksne mennesker, og så er de ikke, altså, det blir en annen måte å kommunisere på alt. De er ferdig med å bli et helt annet menneske, enn det du enn som de var når de var mindre, uten tvil. Det er litt vanskelig å vokse etter dem. Og være med på det liksom altså, vi er jo utvokst for så vidt vi så ja. I hvert fall fysisk ja. Tom, du var ute og kjørte crosser motocross, ja du sitter i rullestol her nå for deg som ikke ser på så sitter du hva du sa for noe, du var hjulbent, ja, helt riktig 11 år siden, hva skjedde? Nei, jeg kjørte jo aktivt motocross fra jeg var sånn 13-14 år til jeg var noen og 20 og så er det jo jævlig artig, og det er jævlig bra trening. Og det var en del kompiser som begynte å kjøpe seg et sykler. Og det gjorde jeg også. Jeg var 29. Og, så du har holdt opp her litt en stund, og så ja, jeg har jo hatt litt sykler nå da, men kjørt mest ja, på veien da. Supermotard og litt enduro og skauen og sånne ting. Mm. Så kjøpte jeg et motocross-sykkel og begynte å kjøre litt sånn halvaktivt, aktiv motionist da, kan du vel si. Ja. Dette var jo i 2010, så det var litt liksom den sesongen der da. Og høsten 2010 så var vi, ja, 11. september, det er ganske lett dato å huske, 9-11. Ja, og da var vi oppe og skulle kjøre trening og hadde kjørt mange runder, det er mange store hopp, 20-25 meter lange plattehopp, dobbelthopp. Og så stoppet jeg, for det er fetteren min, Kjetil, var med opp. Og det tok litt bilder og litt sånn da. Og så stoppet jeg og skulle finne noen nye vinkler og litt sånn, og så stoppet jeg ved han, og så skulle jeg kjøre videre. Og da er jeg på en måte ikke i rytmer da, jeg er ikke sånn, i flyten, over hoppa og kuler og sånne ting, men allikevel så bare bestemmer jeg meg for å bare gønne på at det er det største hoppet da. Jeg hadde gjort det før, ja. Med det jeg trodde var nok fart. Ja. Men i dette tilfellet her så var det litt for lite fart. Så da lander jeg en ja, halvmeter, meter for kort. Forklar folk litt på hva er landet for kort og for langt, holdt jeg på å si. Nei, altså det er jo et sånn dobbelthopp, ikke sant? Da er det jo, hopper jo fra en kule over en annen, du henger jo 8-10 meter opp i været. Og for da kunne du egentlig hoppe to ganger hvis du kjørte sakte dock. Ja. Men du hopper over det ene av dem, så da har du et hopp midt inne i hoppet. Yes. Ja. Ja. Og du må jo da selvsagt lande på i hellingen ned da. Det er jo bygd og tilpasset sånn at det skal gå helt fint. Ja, for da du må komme der langt nok til at du lander og på tur nedover. Ja, ja. Ja. Og da kommer en halvmeter meter for kort, ja, og så da på en måte slår sykkelen fremover. Ja, jeg kan jo nevne at vi har jo ca. 90 km i timen da, inn på hoppet. Mm-hmm. Og sykkelen veger 100 kilo. Ja. Og da blir jo på en måte den kollisjonskraften og den kollisjonsenergien blir jo skyhøy. Ja. Og da blir jeg kastet over styret, så lander jeg på nakken og ryggen. Ja. Og sykkelen,
jeg holder jo ikke 10 sykkelen da, men sykkelen er på en måte med meg, med bena mine. Så han henger av til fotvilen på en måte? Ja, eller han kommer bak meg da, og da lander jeg på en måte ja, på ryggen, og da kommer sykkelen i full kraft, og trøkker meg ned i bakken da. Ja. Så jeg blir liksom klappet sammen, som en bok, nærmest. Baklengs? Framlengs. Framlengs, ja. Ja. Så jeg knekker jo tvers av da, hele meg. Her i brystregionen. Så vi har regnet ut den kollisjonskraften da. 90 kilo motorsykkel pluss gubbe oppå. 90 kilometer i timen er ca. 3,1 tonn da. Ja. Den kraften som da slår meg i bakken. Så sykkelen treffer deg bak i nakken på en måte og klapper deg sammen sånn? Det var ikke så mange øyevitner til det, men det er det som de fant ut at... måtte ha skjedd, ja. Med brudd, mange, hvordan så... Det var en galaksesmell, deluxe. 13 beinbrudd i brystregionen. 8 ribbein og 5 ryggvirvler. Og punktert begge lunger. Og så ligger jeg på bakken der. Og de første som kommer bort, da ligger jeg og roper at de skal ta meg ned. Okay. For jeg trodde at jeg hadde liksom gått til skogs, at jeg hang opp i et tre eller et eller annet sånt, men jeg gjorde ikke det, jeg lå jo på bakken, men jeg kjentes ut som jeg hang i løse lufta, for jeg hadde mistet kontakt da ute med resten av kroppen, så det kjentes ut som jeg svevde over bakken. Oi. Så det var ekkelt. Punkter i lunga, hvordan opplever du det? Jeg gikk litt ut og inn til bevissthet. Ja, for det blir ikke lett å puste med deg, sikkert. Nei, du blir jo sånn, og så begynner du hyperventilerer, og så får du jo rett og slett ikke nok oksygen, da. Så jeg gikk jo ut og innta bevissthet der, og det var ubehagelig. Skjønte du hva som hadde skjedd, eller hva som skjedde? Jeg prøvde jo, altså jeg merket jo med en gang at de sa at jeg lå på bakken, så prøvde jeg liksom å bevege meg, og så skjedde det ingenting. Og da sa jeg liksom, jeg klarer ikke å bevege benene mine, jeg klarer ikke å snu meg, jeg klarer ikke å gjøre dit, jeg klarer ikke å gjøre dat, litt sånt. Og da fikk jeg litt panikk. For da la du sammen kortet at dette er noe som ikke går over, kanskje? Nå har du drit i deg ut, Grønvold. Skikkelig? Skikkelig. Så ja, det er jo noe som heter sånn spinalsjokk da, at du kan få liksom sjokk i spinal. Ja. At du kan få sånn midlertidig lammelse, men dette her var jo ute det. Og de skjønte jo, de skulle jo egentlig sende luftambulanse opp, men det går jo høyspent over motocrossbanen oppe på Bøvlund der, så var det litt gråvær, så de tørte ikke å lande. Nei. Men det kom jo ambulanse opp fra Lillehammer, de var der på et kvarter cirka, så det gikk jo veldig fort, og de ja, la meg over på båra og kylte tiden og morfin. Så etter det så våkna jeg etter før jeg var i helikopter på tur til Ullevål. Så det var til Ullevål med en gang, ja? Ja, de flydde fra Lillehammer til Ullevål. For det, her var det, her måtte de, dette var kompliserte saker. Ja. Da skjønte du at du ikke fikk brukt bena mer? Nei. De la meg jo i mer eller mindre full narkose. Jeg ble operert nesten umiddelbart. Ok. Når jeg kom på Ullevål, og... opererte meg 8 timer eller noe sånt, tror jeg. Oi. Snittet opp hele ryggen, og ja, først så satt de jo dren på lungen og sånn da, for å få ut, for det var masse blod i lungen. Ja. Og fulgt med pustemaske og utstyr og... For da pustet de ikke selv, eller fikk du hjelp til å puste da? Fikk hjelp til å puste, ja. Og så, ja, 8 timer operasjon, inn med mettet plåt og skruer, og fikk hoppesatt, og når jeg våkna... På natta der, ja, nesten morgennatt, så ble jeg liksom vekt opp. Og da pratet jeg med han kirurgen som opererte meg. Og han sa, da spørte jeg liksom, først jeg spørte om, er det, kommer jeg noen gang til å gå av? Nei, sa han. Ja. Så da var det liksom, det er det du kaller en komplett ryggmargskade. For det er noe sånn todelt, komplett og inkomplett. Og er det komplett, da er liksom, da er ryggmargen tvers av, eller altså... Ryggmargen har jo en banankonsistens. Ok. Sånn at hvis du tråkker på en banan, så går det ikke an å reparere den bananen, for å si det sånn. Ok, ja. Det er kjørt. Da er det kjørt. Men samtidig så er jo det
det litt lettere å akseptere ting da, for da måtte jeg liksom bare akseptere med en gång at det kommer aldri til å gå noe mer. Så da slapp du liksom å leve i måneder og år med håp da, om at kanskje hvis du har følelse til ei tå, to tær, liksom det mange som har en inkomplett skade, så liksom da henger du deg fast i at du har bevegelse i den tåa. Ja. Selv om det bare helt idiotisk å ha det, for du kjenner deg aldri helt hundratt, men har du en komplett skade, så er det, tror jeg, det lettere å komme seg videre. Da. Ja. Og gikk gjennom hodet ditt da, alt det må si, altså det er egentlig ubegynnelig å prøve å tenke seg til det selv, alt det må si, hvis jeg har vært fratatt evnen til å bevege meg fritt. Ja. For det er jo en jævlig stor del av både identiteten din og livet. Absolutt. Og ha den bevegelsefriheten da. Mm. Absolutt. Nei, jeg vet ikke. Jeg var på Ullevål i 10 dager. Masse smertestillende og husker ikke så mye av det egentlig. Jeg har vært overført til Sunnaas, som er en av 3 norske spinalenheter. Ja. Og for øvrig en av de beste i Europa på rehabilitering av ryggmargskader. Så vi har veldig mye bra kompetanse her i Norge på dette feltet her. Da. Og det er jeg jo takknemlig for den oppfølgingen og opptreningen jeg fikk der var jo helt enestående. Ja. Absolutt. Så du ble flyttet ganske fort over dit da? Ja, 10 dager. 10 dager? Ja. Så det tok jo litt tid før jeg kom i gang med treninger, for jeg hadde jo så mange, jeg hadde så mye smerter ute, fordi jeg hadde så alle seg ribbeina, alle vet jo vondt det er å knekke et ribbein. Ja. Jeg hadde knekt 8. Ja. Så, hvor er det du har følelse i kroppen nå, eller altså, hvor er det du ikke har følelse i kroppen? Nei, altså, jeg har skaden er jo fra brystvirvel nummer 5, da, TH5. Ja. Og det vil da si at det er lam ifra brystvorten, cirka, og ned. Der kjenner du ingenting? Absolutt ingenting. Så jævlig uvirkelig å tenke på. Ja, ja. At, liksom, at herifra ned skulle jeg ikke, jeg klarer egentlig ikke helt å fatte det. Nei, altså det er jo, jeg har jo ikke mange muskler, så jeg har jo veldig dårlig sittabalanse, og sitte utenfor rullestolen, hvis jeg sitter på en benk for eksempel, da er jeg jo helt... Det går ikke? Nei, nesten ikke. Jeg har veldig dårlig sittabalanse, så, mens rullestolen er jo tilpasset sånn at jeg har bra støtte, ja. Både sånn sideveis og... Ja, og så er det jo en vanesak, altså rullestolen blir jo på en måte de nye beina dine. Mm. Så, Nei, det handler jo om å, så klart å finne seg en situasjon, men det er litt drøy å finne seg en situasjon der. Jeg vet litt, jeg gikk på en måte inn i sånn der survival mode, tror jeg. Ja. Det skjedde et eller annet, altså. Jeg tror det skjedde allerede på Ullevål at... Ikke faen om dette her skal knekke meg. Det skjer ikke. Nei. Og samtidig så tenker du, ikke sant? Du har jo familie, jeg hadde 2 små unger på den tiden. Mattis, sønnen min, var 10 måneder gammel når det skjedde. Herregud. Så jeg har jo søtt i rullestol hele livet hans. Og på en måte, altså, tenk hvor skuffet de hadde blitt hvis jeg bare hadde gitt faen og bare lagt meg ned og bare uff. PP synd på meg, stakkars meg, og, ikke sant? Det hadde jo ikke fungert. Nei. Og Trude som vi gifte oss i året etter skaden, og hun står jo fortsatt ved min side. Ja. Og liksom hvis jeg ikke hadde tatt ut beast mode og kjempet meg til bakat, så hadde jo aldri, det hadde jo aldri fungert, vet du. Nei. Hvis hun skulle fått til meg som en sånn stakkars som bare hadde søtt i hjemme og sin synd på seg selv, og ja, det går ikke an å leve sammen og sånt. Men du skal jo ganske djupt for å hente det beast mode, for en ting på en måte er å være knallmotivert når ting er på stell, da. Ja. Så på en måte, la oss si at jeg på en måte er i god form og sånne ting, så vi skal begynne å trene, og skal altså gjøre et eller annet, mm. Og være motivert da, det er en stor forskjell på der, enn at du blir fratatt, eller altså at du ikke har helsa i behold. Mm. For dette må jo gå på syken. Altså, du kan jo ikke bare være dagen med blommer dette der. Nei. Det må være noen morgen du våkner og bare tenker, i helvete. Ja, jeg gjør jo det. Det viktige, altså på Sunnaas så var det jo, da var jeg i en modus. Men den modusen var jeg ferdig med når jeg ble skrevet ut. Så etter Sunnaas, sånn opptreningsopphold og sånne ting, det takler jeg ikke.
Nå jeg helt ferdig med institusjoner og sykehus. Ja, ja. Jeg blir fysisk dårlig bare jeg skal inn på Hamar sykehus og fikse et eller annet småtteri. Ja. Så, Lenge var du på opptrening? 5 måneder. 5 måneder? Ja. Og trener du ikke? Nei, jeg må jo lære alt på nytt da. Må jo lære å klæ på deg på nytt, og du må lære å forflytte deg da. Og så har jeg jo dårlig sittebalanse, ikke sant? Og da det jo dritvanskelig å forflytte seg, kontra hvis jeg hadde hatt full, full styrke i magemuskler, for eksempel helt nede i hofta, ikke sant? Så det er natt og dag. Det er natt og dag. Men samtidig så, når du har, jeg er så heldig så jeg har fått beholde full styrke i armene. Ja. Og da er det i mine øver null problem å sitte i rullestol. Ja. Det er jo verre med dem som har nakkeskader, som da er, de mister jo håndfunksjonen og blir veldig svake i armene, og blir jo 100% pleietrengende, mer eller mindre. Ja. Og jeg er jo 100% selvhjulpen. Du har ikke noe hjelp i hverdagen sånn ellers? Nei. Det er ganske imponerende. Ingenting. Det har jeg aldri hatt. Har ikke det? Nei. Prøvde hjemmesykepleien de første helgene jeg var på Perm. Mhm. Så var det liksom sånn, og da måtte hjemmesykepleien inn med to da, for at jeg var lam, og at det liksom da måtte det to til for å forflytte meg, altså snu på meg og sånt, og det, fy faen, det er nedverdigende, jævlig nedverdigende, ja. Og liksom det å slippe fremmede folk inn i huset ditt, og nei fy faen, helt pyton. Men er dette noen sånn guttegreier, for hvis jeg er syk da, ja. Det verste du kan gjøre er å hjelpe meg. Ja, altså, la meg være. Jeg vil heller ligge og døve alene i sega omtrent. Altså, det er nesten så gærlig hvis du går og henter en parasett. Liksom, akkurat sånn der reptilhjernen slår virkelig inn da. Ja, den gjør det. Så jeg klarer selv. Altså, ja, for det er å miste på en måte kontrollen over helsa på et vis. Mm. Det er gærlig nok om jeg ikke skal innrømme at jeg trenger hjelp av det også. Mm. Ja, ikke sant. Ja, nei, det er... Det var tøft. Det var jævlig tøft det. Og liksom... Ja, men jeg er glad vi har klart oss uten, for å si det sånn. Ja. Men du var ganske tidlig på en i Arbat. Altså, for jeg ser jo på en måte sånn på Facebooka, der vi alle er kompiser, alt det må si. Ja, ja. Du er jo helvete flink til å reise, og du er jo aktiv. Du ja. Driver med ting hele tiden. Ja. Så du, altså forhold til det der, du har jo faen ikke gitt opp, for å si det sånn. Nei. Jeg fant jo tidlig ut, etter hvert utskrevet også, at... hvis dette her skal funke, så må jeg ha noe i timeplanen hele tiden. Ja. Da må det være full gass med fritidsaktiviteter, åt unger, jobb, og ha noe å se frem til, litt sant, noen turer, noen reiser, noen middager og sånne ting. Du må være sånn bang, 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 du må gå i ett. Ja. Hvis du får dødtid, da er det liksom... Da begynner du å tenke litt, og da begynner du å tenke på alle de tingene som du kunne ha gjort. Ja. For det er når jeg skadet, eller når jeg hadde ulykka mi, så før jeg skadet meg, så var jo alt av hobbyer og sånne ting jeg hadde, var jo å være aktiv. Det var jo motorsykkel, motocross, terrengsykkel, skikjøring. Livet var bygd rundt deg egentlig? Helt riktig, og alt dette mistet jeg over natta liksom. Ja, og der jeg har, ikke til sammenligning i det hele tatt, men jeg har noe som heter Crohn's, så det er bare en sånn tarmsjukdom. Men i kjølvannet av den da, hvis den akter opp litt og er litt morsom, så mister du energien din. Altså du blir en ordentlig stakkars meg. Altså du må sove mye, og du har ikke den energien. Sånn. Nei. Så jeg hadde en sånn ordentlig runde her nå i vinter, så jeg var fryktelig sliten. Alt bare blåste rett gjennom, ingenting som festet. Jeg gikk ned 16 kilo, så ting funket ikke. Mhm. Og det jeg opplevde var at jeg følte at jeg mistet identiteten min, for jeg er vant til å sprette opp på morgenen, være ute, være aktiv. Altså jeg hadde jo et timeplan som du hadde, som var aktiv og drev med ting hele tiden. Mm. Så bare liksom over noen uker så ble jeg frarøvet den, og da mistet litt meningen med livet en periode, for jeg følte at jeg var ikke August mer. Hvis du går gjennom en sånn traume da, så du må... Altså, identiteten er jo ganske lik, du er jo fortsatt den samme skalla, samme huet, ja. Men du må jo på en måte bygge opp identiteten din helt på nytt. Jævlig ubehagelig. Ja, men samtidig så, vi mennesker er nok, vi er mye mer hardføre enn det vi
enn det mange tror da. Ja. Så det går faktisk, for meg så har det gått utrolig bra, synes jeg. For en ting jo identiteten du har selv, men så har du også den identiteten, eller det du på en måte oppfatter selv at folk oppfatter deg som da. Mm. At på en måte, jeg har kanskje mange har sett på meg som en sånn energidud, eller sånn at jeg bare tygger sammen tennene, og så bare kjører jeg på, og så stopper jeg ikke uansett. Mm. Og så plutselig mister jeg den igjen, og så da følte jeg på en måte at det ikke var noe mer, eller altså... Ja. Det må jo være helt jævlig ekstremt når du blir satt i stolen. Ja, det var det. Vant til totaksmotor og firetakter og... Ja, ja, ja. Absolutt. Måtte bare kvitte meg med alt. Så helt sprøtt. Men var det noe som du fikk jobba gradvis med der, eller hvordan klarte du å løse det på en måte? For du måtte jo, jeg skjønner, du har jo måttet forandre rutinen din totalt da. Altså, jeg bestemte meg ganske tidlig for å gå all in på jobb-biten da. Ja. Jeg sa jo på Sunnås at, målet mitt var å komme 100% tilbake til jobb. Ifølge IF-skadeforsikring, som jeg hadde, det er det eneste forsikringsoppgjør jeg har fått, var gjennom den lisensen jeg hadde i Norges Motorsportforbund. Oi! Så da fikk jeg 200 000 i erstatning. Det er det du har fått? Ja. Og ifølge IF så var jeg 90% medisinsk invalid. Ja. Og da skal du jo på en måte ikke tilbake til jobb nesten. Nei. Og jeg sa jo at målet mitt var uansett å komme tilbake fullt. Men da sa jeg dumt på Sunnås at det kunne jeg bare glemme. Ja. Det skjer ikke. Og alle andre pratet med rundt der og andre. Noen som har noen sånne brukerkonsulenter og sånne ting som jobber sånn 8% stilling og ikke sant. Ja. Det er liksom, det må du bare glemme, Tom. Det skjer ikke. Men likevel så gikk det en faen til meg da. Og der jeg sa det, jo, det skal jeg. Jeg skal 100% tilbake til jobb. Ja. Og når han sier jobb, så er han en høgger. Ja, bilopphøgger. Ja. Rett og slett. Ja. Ja. Nei, altså, det er jo en familiebedrift som fatteren startet i 92. Og arbeidsplassen min var tilrettelagt bare noen uker etter jeg skadet meg. Så de kastet seg rundt både fatteren og kompiser til fatteren og arbeidskollegaer og sånne ting, slik at jeg... Må ikke se noen svinge seg rundt om? Nei, så det var mer eller mindre helt tilrettelagt der fra første permen jeg var oppe om og innom der. Og, så de var også klare for å ha det tilbake? Ja, absolutt. Så det var jo vanskelig i starten. Jeg klarte jo ikke å jobbe fulle dager og sånn helt i starten, for det er veldig mye smerter da. Du har mye smerter nå også? Ja, ja. Ja, ja. Altså, faen, du har jo mye av kroppen din føler, det lille du har hatt, kan du slippe av vondt i da, tenker jeg. Nei, det er ikke sånn det var. Nei, nei, vond nakke, vonde skuldre, betennelser i skuldre, betennelse i håndledd, fingre. Det går faktisk an å få betennelse i finger, det er helt utrolig. Jeg blir jo... Du har fått det til? Jeg blir jo tjukk som en grillpølse. Nei. Det er jo, det er jævlig vondt. Men du lærer deg å leve med det også. Ja, hvorfor altså, er det at det blir overbelastning, eller er det balansen i kroppen som ikke tåler? Overbelastning. Overbelastning. Ja. Hvor mye skal det til før du får en overbelastning? Altså, sånn, hvor lite tåler kroppen? Altså, hvor forsiktig må du være med? Nei, altså, hvis jeg er på en ferietur en plass, og du triller mye, mye lenger og mye, mye mer enn du gjør til daglig, så er det nok, egentlig. Ja. Så går det litt på temperaturer, faktisk. Ok. Så i varmen så blir det på en måte litt sånn, da fyller jo kroppen seg med væske. Ja. Og da blir det jo helt krise. Jeg skulle nesten tro at det var verre i kulda, men... Nei, det er verst i varmen. Yes. Mm. Ja, for da får du... Ja, det har jeg faktisk opplevd en gang. Jeg hoppet av flyene ned, altså, og et eller annet. Og så tror jeg var ute og fløg en tur på morgenen, så fikk jeg med noe vatten, men da, etter jeg fikk med vann der, så slapp ikke det vannet. Nei. Så alt bare fylte seg i håndleddet, og så jeg bare lurte på, driver jeg døv her, eller hva er dette her for noe, liksom? Det var helt komisk, det var bare på 20 minutter. Ja, ja, ja. Ja, ikke sant. Nei, altså, tilbake litt til den jobb-biten, da. Jeg hadde jo en forsikring i Gjensidige, som en sånn ufør-forsikring, da.
som hvis jeg var mer enn 50% ufør, så fikk jeg utløst en erstatning på en million eller sånn. Ja. Så regner jeg jo litt på det. Jeg skal jo jobbe i 40 år til da, ja. Når jeg skal av meg. Så liksom var den millionen da, eller, jo, var sånn 20 000 i år eller noe sånt. Ja, ja, ja. Ikke sant? Og jeg tenkte at, fy faen, jeg hadde akkurat bygd meg en nytt hus og hadde jo liksom pådratt meg en del utgifter der da, mm. med lån og sånne ting. Og så, men så tenkte vi skulle prøve da, og liksom se hvor mye jeg kunne tjene da, hvor mye fikk jeg fra NAV, en 50% uførhet, ikke sant? Mm. Og NAV sier jo ikke hvor mye du kan få, de spør jo hvor mye vil du ha? Ok. Nei, og jeg sier jo, ja, vil du ha det tilsvarende det jeg hadde før jeg skal meg? Ja. Nei, det er ikke det, får du ikke. Å oh, nei, nei. Så er det da maks, det er sånn G i forhold til okay, det ene ja. Og det andre. Så det er jævla dårlig økonomi å være ufør. Det kan jo sikkert alle som er ufør. Det blir ikke mye ferietur til alle? Nei. Det blir, det er knapt leksistens, ikke sant? Ja. Så da bestemte jeg, nei, helvete hel. Da driter vi hele uførhetsgraden, da skal jeg være 100% arbeidsfør i stedet. Ja vel. Selv om jeg har 90% medisinsk invaliditet. Og da sier han på stundet, ja, det kan vi ikke gjøre, Tom. Nå, altså, nå blir du tilbytt en uførhetsgrad her. Ja. Og den må du takke ja til. Nå skal liksom velferdsstaten Norge skal liksom redde deg og hjelpe deg fremover videre etter denne skaden her og denne traumen. Men jeg sa nei, og de ringte meg fra NAV, og jeg sa nei. Jeg trenger ingen uførhetsgrad, og de ringte enda en gang, og de sendte mail. Altså, de skulle ha meg innrullert ja. I systemet. Kunne de ikke heller vært med hjertet til og tilrettelagt på arbeidsplassen ditt da? Nei, det gjorde de ikke. Nei? Nei. Men faen litt til slutt å jobbe, var det ja, greit? Ja, det var nesten altså, så, de ringte meg fra Sunne også, liksom, jeg vet du hva du driver med. Det var nyss før jeg ble innlagt, altså. Innta Sandru på neste? Ja, ja, for at jeg var i ferd med å takke nei til en uførhetsgrad. Ja. Takke nei til å bli ufør. Det er liksom, det er ingen som... Var det prinsipp for det? At du, faen, eller om jeg skal være ufør? Jeg skal i hvert fall prøve, da. Ja. Altså, hvis det ikke går, så er det ikke sånn at du aldri får mulighet til å bli ufør. Nei, nei. Så jeg tenkte, nei, helvete hel, da går vi all in. Ja. Og nå har jeg jobbet 100% da, i 11 år. Ja. Og det har gått fint. Det har gått fint. De verste perioden så har jeg vel jobbet 170-180% også. Ja. Så ja, du blir jo dritsliten. Men det kan jeg minnes at det har vært før jeg skadet meg også. Så det er ikke omgjør å bruke skaden som unnskyldning for ikke å levere? Nei. Nei. Men forklare litt om arbeidsplassen din, altså bilopphøggeri. Mm. Altså høggeri er jo ikke det det var før. Og det har jo vært en vanvittig utvikling der. Det har det. De siste årene. For dette er jo sånn, det som jeg synes er tøft å høre om. Da. Dette er jo en sånn helt noen stjerneklar suksesshistorie. Ja. For å, du driver med resirkulering. Mm. Ja. Nei, det har vært et eventyr. Fatteren, jeg har jobbet som en gærning da, fra 92, og jeg ble jo med, ble fast ansatt i 2000 etter skolen. Og... det er fatteren som har vært liksom selve bjelken der, bjelkelaget i botten. Det, ja. Er, det har vært en Jan Grønvold, uten ja. Tvil. Han er jam. Ja, han er maskin, han. Og det er han magisk. Jo, ja, ja, ja. Og ja, jeg jobbet, jeg var jo ung når jeg jobbet, begynte i 2000. Var litt, da var det jo kvinnfolk og, ja. Kvinnfolk og brennvin. Det var det eneste som betydde noe. Så jeg var sikkert en, var nok en slakapung de første årene jeg drev der, ja. Er ikke det helt vanlig, ja? Litt sånn, det handler om, er ikke det ungdommen, da? Jo, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Jeg har en god del bære borall nå i dag enn jeg hadde for 25 år siden. Absolutt. Det er samme er det her også. Og... frem til jeg skadet meg i 2010, så hadde vi jo begynt å prate på at jeg skulle ta over driften, eller bli daglig leder og sånne ting da. Og så skjedde jo det som skjedde. Og da var det jo, ikke bare en krise for meg, det var jo en krise for den nærmeste familien, og en krise for mutteren og fatteren også, ikke sant? Mm. De visste jo ikke hvordan dette skulle gå. Men heldigvis så hadde vi noen veldig flinke ansatte da, som liksom virkelig brett opp arma og holdt stand da, inntil... både jeg og fatteren var på plass. Mm. Så alle honnører til dem.
Og så... Ja, så Jan hang mye med deg til, i starten der, når du var på rehab og... Ja da, ja, ja da. De var ofte innover, da. Ja. Absolutt. Så... Nei, så lå jeg i sykesenga der på Sunnås, da. Tenkte, hva er det jeg kan gjøre for å utvikle dette her noen steg videre? Ja, så jeg bestemte meg for å gå litt grunnigere til verks, da. Liksom sette meg inn i det meste. Gå litt i dybden på hva slags biler skal vi kjøpe, hva slags biler skal vi demontere, hvilke deler skal vi demontere, hvordan skal vi merke de delene, hvordan skal vi prissette dem. Så jeg liksom... Ja, jeg har egentlig blitt litt sånn der Rain Man autist da, på brukte bildeler. Ja. For det er jo, altså alle suksesshistorier, det handler jo om kunnskap. Enkelt og greit. Du trenger ikke være smart. Nei, bare ha kunnskap. Jeg anser ikke meg som noe særlig smart, men jeg har opparbeidet veldig stor kunnskap da, om det faget vi driver med. Ja. Og knowledge is power, er det ikke det de sier? Ja, garantert. Mhm. Så har vi etter hvert fått, ja, vi har jo, vi satsa jo og har jo bygd ut lagerhaller, vi har bygd på verster. Ja, for det har skjedd litt der, for å si det sånn. Ja, vi har jo økt produksjonen gradvis da, gjennom disse 11 årene her. Så nå er vi 34 ansatte. 34 nå? Ja. Det er mye folk. I 2010, når jeg skala meg, så var vi 8. Tenk på det. Ja. Og i 2010 så omsatte vi for 12-13 millioner, og nå i 2021 så passerer vi 90. Heftig. Så det er nesten 10 ganger da, på 10 år. Ja. Så det er morsomt. Det er litt frakt å tenke på at han gubben de ville helst ha til å være ufør, har laget 32 arbeidsplasser for kommunen. Ja. For det er ikke mange bedrifter. 26 nye arbeidsplasser, 26, ja. I nye arbeidsplasser til Ringsaker kommune. Ja. Vi har ikke fått så mye hunder for det, for å si det sånn. Jeg tror ikke det. Så jeg tror liksom det har liksom bare sånn passert i... Passert på sidelinja. Det er mange andre som liksom slår seg på brøst og skaper 5 nye arbeidsplasser i Ringsaker kommune. Men liksom vi er ikke så opptatt av å rope høyest og slå oss på brøstet. Vi er mer opptatt av å levere og produsere. Ja. Ja, altså, jeg tror hvis den har litt for mye møkende negler, så er den ikke blant fiffen. Nei, det er noe med det også. Det er noe med det også. Er det ikke litt sånn det? Jo, ja. Det er det. Så ja, det blir jo på en måte vært ut noen. Men det er jo også sånn historie i seg selv da, med at du egentlig skulle vært ufør og ha vært det. Du ble et aktivt valgt å bare kjøre det på videre. Det er jo all håndgjør der for å si sånn. For det ene ting er på en måte å komme seg til senga på Sunnås og komme seg til rullestol og være hjemme. Og annen ting er å gå inn og være daglig leder og utvikle en, altså det er himmel og hav. I forskjell. Det er det. Ja, det er altså fra å liksom klare å fungere i hverdagen og være ufør til at du faktisk produserer noe da. Ja, absolutt. For det, når det er 32 arbeid, det er en stor verdiskapning for den kommunen du bor til. Absolutt. Absolutt. Hvilken grep har du gjort for å få Grønvoll opp der det ikke er nå? Nei, vi har jo liksom bygd litt sten for sten, sten på sten egentlig da. Vi er ikke noen gasellebedrift. Nei. Jeg trodde sånn lynrask økning i omsetning og resultatet. Jeg trodde det er noe særlig bærekraftig på lang sikt da. Hvis du vil, så kan jeg skrive noe på det. Ja. Ikke sant? Jeg har prøvd det. Ja, ja. Jeg fikk noe advarsel, men jeg vil ikke høre det. Nei. Nei, så det er jo liksom, det er jo også litt sånn grunnideen at fatteren har vært jo, for han, jeg begynte jo å ta av litt der, og fatteren drog i brekket, for å si det sånn. Ja. Men jeg kjørte over den da, i noen tilfeller der, men og samtidig så vi jo etter hvert at det var riktig grep da, og at vi lykkes med de grepene vi gjorde. Mm. Og etter det så har jeg liksom fått litt friere tøyler da. Ja, for det handler jo om å utnytte seg av, eller ta situasjoner som kommer da, for innmellom så åpner det seg opp, og det er dette som er vanskelig å balansere. Mm. Si at, ok, nå har jeg den muligheten til å gasse på, mm. Så hvis jeg ikke tar den nå, skal jeg miste den, men samtidig ikke bruke det som unnskyldning, og så vokse for fort da. Ja, det er akkurat det. Dette er... Det er akkurat det. Jeg har ikke skjønt med på den balansen. Nei, vi har jo utvidet området, og vi har laget logistikk og systemer for lagring av biler, grenroller, bygd verste, bygd lagre, ansatt flere folk, økt produksjon. Altså, når du øker produksjon, så får du mye mer brukte bildeler på lager som du kan selge.
Og så har vi de markedskanaler vi har. Der har vi, er vi med på alle de norske. Og så har vi bestemt jo jeg, i 2017 at vi skal inn i Sverige. Åja, så selv del til Sverige? Masse. Ja vel? Ja, ja, vi er på den største databasen i Sverige også. Så vi går daglig masse kolli ut både til Sverige, Finland og Danmark. Og så vi tjener penger på svenska? Masse. Jeg ble glad. Ja. Og, og den svenske databasen er jo veldig stor nedi, for den er jo lagd for det europeiske markedet også, så den er på masse forskjellige språk, og vi får jo, vi sender jo daglig 10-15 kolli ut til utenlandske kunder, og 80-100 da, til norske. Yes. Men hva skjer da hvis det kommer inn en bil? Mm. Hva er prosessen? For folk tror egentlig utgangspunkt at det bare går i kvern. Går rett i kverna, ja. Så er alt ferdig. Nei. Nå er jo vi har jo litt sånn todelt drift da. Vi har jo en del som består av vrakpantbiler. Det vil si utrangerte biler som er ferdige med livet sitt. Mhm. Og de tar vi inn, og mye av det er jo søppel. Det er ikke så mye, som, mye deler som er gjenbrukbare. Nei. Da er det, vi tar jo vare på dem som det kan være noe å hente på, men ellers så er det en miljøsanering. Vi har jo investert stort i miljøstasjoner fra Seda, der alt går på vakuum og luft og sånne ting, så det blir jo ikke en dråpe på bakken. Vakuumluftet, det vil si altså? Nei, altså at du suger drivstoff og væsker og sånne ting ut fra bilen. Da. Det var ikke sånn som det var på når vi brukte spett? Nei, du var jo, fikk jo prøvd det der en periode du, ja. For en 17-18 år siden. Jeg tror det må være noe sånt nå. Ja, ja, ja. Jeg tror jeg begynte på at jeg kjørte noe grus for Nian, og så ble det at jeg var med og, stemmer. Og tømte det. Da var det, flyttet på noen biler og tømte noen bondpanner. Og, ja, det var maskinfører og ja. Var på sandnæring, og da var det spett og bøtter og sånne ting. Ja, ja. Og løfte den opp med hjulasteren, og så tok vi bare kakka og hørte bondkannet med spettet, og så fikk jeg ta inn. Men du hadde jo en sånn oljeutskinningsanlegg der, tror jeg. Ja, det hadde vi. Men vi prøvde og hadde vel noen bøtter rett ut. Mm. Stemmer det. Nå går alt på luft og sånne ting. Da, til, så nå er det rent etterpå? Ja, ja. Og drivstoff og sånne ting går jo gjennom filtrering og sånne ting, så der går jo tilbake at til de ansatte som frynsegoder, rett og slett. Ja. Og så fjerner vi batteri, hjul, dekk, katalysatorer, og så går den gjennom pressa. Ja. Og blir paddeflat. Paddeflat. Så blir den kjørt til Stene i Fredrikstad og mart opp. Ja. Til sånne knyttneve store metallklumper. Ok. Og så går det på båt til Kina. Til Kina? Alt går til Kina. Hvorfor det? Fordi det er Kina som er den største industrielle maktnasjonen. Ja, altså vi har ikke behov for å gjenvinne de metallene i Norge på en måte. Nei. Det blir sendt til Kina, og så lager du det på nytt, og så kjøper du det alt. Ja. Altså, det er jo mange store aktører i Europa, så jeg tror vi har liksom er bra dekt fra Spania og sånne ting der. Ja. Og de andre biler som vi overtar fra forsikringsselskapet, vi har jo rammeavtale med de fleste store forsikringsselskapet i Norge. Ja. Der kjøper vi jo da biler som er kollisjonsskadd, og som forsikringsselskapet har bestemt at skal kondemneres. Og da er det sånn, da betaler vi jo en prosentsats av bilens førverdi. Ok. Rundt 10%, så hvis bilen har en førverdi på 500 000, så må vi betale 50 000 for vraket. Ja. Og det er jo mange som tror at vi får alle de biler som nei, kommer inn hos oss. De kjøpes. De kjøpes. Det kommer ut og henter dem og vi henter biler i hele Norge. Ja. Og vi kjøper jo biler for 35 millioner i år. Og da må vi produsere. Da må vi produsere. For det er mye kapital vi binder opp der. Ja. Og da må vi produsere brukte bildeler og selge. Hvis du får inn en se en Audi A6 eller Allround, et eller annet som er en skapelig pen bil, men har vært i krokka. Mm. Hvor mye deler plukker du ut? Altså, hvor nøye plukker du ned? Vi har jo veldig mye bra arbeidsverktøy, så vi ser hva vi har på lager, og hva slags, og så har vi jo statistikk på forespørsler, hva som er ettersport og ikke. Ja. Det er jo en prosess som jeg har stått for, da. Ja. Sånn at vi har vi 18 viskemotorer på lager til en Tiguan, hvorfor skal vi legge nummer 19 på lager? Ja. Det er jo bortkastet tid ja. Og penger. Mm. Så vi laget jo, vi har 8 løftebukker, 8 demonteringsstasjoner.
Da er det lenge siden jeg har vært oppe her, skjønner jeg. Vi må ta en tur en dag i august. Og der står vi og produserer og skrur ned de forsikringsbiler da. Og da står de inne og skrur og... Ja, ja. Da får... Rålet har vært, ja. Ja, ja, ja. Og da får mekanikere en plukkliste da, med liste over de deler som skal fjernes fra hver bil. Ja. Så noen biler plukker vi to deler fra, mens en annen bil kan vi plukke 400 deler fra. Det varierer jo noe jævlig. Forhold til, ok, så da har du et program som finner ut hva er det jeg skal ha ut av det? Ja, og så vi demonterer jo også veldig mye biler som er kun 0 til 1, 2, 3 år gamle, ikke sant? Mm. De blir jo skadet i trafikken de også. Mm. Og ja, vi tok inn denne uka her, tok vi inn en 2021-modell Mercedes EQC. Der hadde vi ingen deler på lager, sant? For det var første bilen vi demonterte til den typen. Og da kan det fort bli en 350-400 deler da, fra den bilen. Hvor mye deler er det på en bil egentlig? Det blir sikkert også noen regner. Ja, sånn klips og nips og plastdeksler og sånne ting, det tar vi til vare på. Der kun, for der kan folk kjøpe nytt i stedet. Ja, ja, det koster ikke all verden, litt sant. Og det er ikke noe etterspørsel. Ja, for du må jo ha en sånn kryssningspunkt på en verdi av hva du kan ta. Vi må se på produksjonskostnaden på delen, ikke sant? Og da kan du ikke plukke deler som ikke er noe butikk i å selge videre. Nei. Så det er mekaniske deler og elektronikk og sånne ting, da. Mhm. Og igjen så er dette på kunnskap, ikke sant? Da vi har vært i såpass gode, tør jeg påstå da, ja, at vi vet hva vi skal plukke, og vi vet hvilke biler vi skal plukke, og så er det riktig prissetting og merking med original delnummer, katalognummer, slik at Møller og Bertel og sånne ting kan få treff på sine egne katalognummer og sånne ting når de søker. Så du må legge inn det også, ja? Ja, vi gjør det. Ja. Ikke alle gjør det, men vi gjør det. Ja. Og det har vi merket at det gir kraftig mer salg. Men det er jo litt av et servicesystem og datasystem du skal ha for å håndtere det. For delnummer, det er noe punching, bare for å, eller er det sånn å scanne inn noe av det? Nei, punching. Punching? Ja. Det er mye cut and paste da, cut and paste. Ja. Vi kjører jo flere skjermer, ikke sant? Og vi har jo delkataloget opp, og så kjører vi bare rett inn, klipper inn og lim inn i et program. Og så kjører vi fil ut til server som oppdaterer på nett da, daglig. Ja. I alle markedskanaler våre. Mye deler har du på lager til hvert tid? Nå har vi ca. 50 000. Deler? Ja. Det er ikke så jævlig mye, men det er jo til champagne og vin vi lagrer. Det er brukte bildeler, så de skal ikke ligge på lager. De skal være på vei ut til kunden. Ja, for dette er jo hvis du, som mange vannfolk ellers er, skal spare på alt. Ja, til slutt så vasser du til det. Hvis lagret ditt vekser kraftig, så da gjør du noe feil. Ja. Tenker jeg. Ja, da plukker du feil eller oss selv. Ja, for nå er vi sånn at cirka da, at vi har like mye deler ut til lager på en dag som vi har inn. Ja. Sånn at vi har på en måte... En grei balanse der. Ja, og det er der vi vil, det er der vi vil være. Absolutt. Hva er det som er liksom innertid å få inn om dagen? Hva er det som... Nei, det er jo elbil. Elbil? Elbil. Er ikke det for nytt til å få inn? Nei. Det er ingenting som skal til. Det er, ja, ta den... Ja, to EQC'er har vi fått inn nå i desember. Ja. Og den ene, jeg kan vise deg bilder etterpå, for det er jo helt spinnvilt. Du kan ikke skjønne hvorfor den bilen ikke skal repareres. Men mange produsenter, de krever jo... For denne her hadde gått en airbag til, den EQC-en. Ja. Og da krever Mercedes at batteripakka skal byttes. Fordi det er en sikring i forbindelse med batteri som går ut, som løses ut når en airbag løses ut. Ja, for at det ikke skal begynne å brenne. Ja. Ja. Og da krever, det er bare å bytte sikringen, men Mercedes krever da at batteripakka skal byttes. Så den EQC-en som vi fikk igjen var skade for 950 000 på. Nytt batteri til hovedbatteri koster like mye som en ny EQC. Ja. Så det blir ikke sånn de neste årene at folk bytter batteripakka etter hvert som batterivalg blir dårlig for å si sånn. De bilene blir høyde. Ja. Sånn per dags dato så er det situasjonen, ja. Det er helt forferdelig. Hva får du gjort med batteriet? Vi selger dem videre til energilagring og EV-konvertering. Altså der du konverterer fossile kjøretøy da. Båter, anleggsmaskiner, biler til eldrift. For du kan ikke selge innad til Mercedes-satt etterpå? Nei. Nei. Nei, nei. Batteriet er jo like fint.
Det er ingen skade på batteri. Bilen har gått 1900 kilometer, så det er jo flatt nytt. Men det er policy da, fra de store bilprodusentene. Hvorfor gjør du det sånn, tror du? Det burde like mye tech-selskap vet du, som de har. Og da er det jo som Apple, ikke sant? De mener, altså, skjer det noe med telefonen din, så, iPhone din, så vi... Bytter vi den? Det repareres ikke, den byttes. Ja. Og sånn er jo, Tesla er jo verst. Ja. Desidert verst. De som... Eller best i boka di. Ja, det er bra for oss å få inn. Ja. Men de tillater jo ingen brukte deler i skadereparasjoner. Ingen. Og Tesla skal være så grønt og... Ingen brukte deler? Nei, nei. De tillater ikke at det blir montert et brukt dørhåndtak på en Tesla. Det er... Så får du en Tesla, så er det kun batteriet du kan selge videre? Nei, vi selger jo videre mye til utland og eksport og sånne ting. For ja. Det er helt andre regler for oppbygging av biler i andre land enn i Norge. Da. Det er dritstrengt i Norge. Så du er nødt til å, det må du ut av landet for å få solgt? Ja, vi selger jo noe til norske kunder også, selvsagt. Hva er det som bytter selv? Ja, lamper og speil og litt seter og litt sånne ting da. Ja, for det har jeg hørt noen sånne greier, jeg mener de taler på lampa på en Tesla, liksom ny, det var noe sånn der helt klink kokospris, var det ikke? Ja, ja. Men Tesla er ikke så ille, det er verre med Mercedes og Audi og... Hva koster en ny frontlampe der nå, tror du? Audi e-tronere har vi hatt en del av. Der koster en hovedlampe 40 laken. 40 000 ja. For en lampe. Med styrenetter og sånne ting. Ja. Før så 39 etter andre. Før så hadde vi fått det for en 3-4-5 000 sikkert. Ja, maks. Ja. Så det er ikke noe rart biler blir fort kondemnert. Nei, det er ikke rar i skadenskartel da. Nei. Før det er ferdig. Tesla er litt morsomme, for der har vi har fått inn en del tilsynelatende uskadde Teslaer. Ja. Som jeg har hatt en bolk i kanalen. Ja. Og hvis det er bolk i chassis da. Ja, bærende chassis. Selvbærende chassis. Ja. Så krever Tesla at du skal bytte hele chassis. Ja. Ja, og da er det liksom en bolk i kanalen, så er det 650 000 i skade, for at du må bytte hele chassis på bilen. Der har han Musk noe å gjøre, for jeg synes han Musk er jævla kul, da, for han har gjort jævla mye tøft. Men der har han en jobb å gjøre. Jeg bør tagge inn i en tweet der, for han er jo så aktiv på Twitter. Så, ja. Har du sett noe podd med han? Jeg har sett noe, ja. Det er en magisk type. Ja, ja. Ja, men er ikke Teslaen, chassis der er bare stanset ut i ett stykke metal, eller aluminium? Aluminium, ja. For han for å få ned produksjonen, så bare lagde han en sånn kjempepresse, så han bare svampet ut biler. Mhm. Tesla er jo tech-selskap, ikke sant? Og hvis Teslaen din ryker sunt, så skal den kastes, så skal du ta ut den nye. Ja, ferdig. Men det finnes jo ikke bærekraftig. Nei, det gjør ikke det helt tatt. Nei, så... Så nå går de elbatteria til modifisering av båter, trøkker, ting som skal gjøres om til... Ja, ja, og energilagring. Energilagring til hus, eller til hva? Til hus og sånn solcelleparker og vindmølleparker, ikke sant? Altså, ja, nå har vi fått inn nå i november-desember, da, så har jo vi fått oppleve de strømpriser de nede i Europa har levd med i mange år. Ja. Og nede der så er de veldig oppfinnsomme, da, i forhold til å finne alternativ energi. Ja. Og det er enormt stort marked for høyenergibatterier da, fra elbiler til den type energilagring. Og sånn EQC-en da, hva kan du selge av det batteriforbruket, eller hva? Nei, det ligger jo sånn per dags dato da, så er markedsprisen rundt en tusenlapp per kilowatt da. Og okay. Et 90 kilowatts EQC-batteri er 90 000. Ja, det er for brukt batteri. Ja, ja. Det er veldig god butikk. Ja. Åpenbart. Ja. Men vi må jo bare smi mens hjernen er varmt, for dette, jo mer elbiler det kommer på markedet, jo mer elbiler blir vraket, og jo mer tilgjengelige batterier det blir, jo lavere blir priser. Så vi må jo bare gønne på. Ja, men altså, det er jo noen råvarer i en batteri, så det koster jo noe å produsere det. Det gjør det. Og det sier seg selv, hvis du kjøpte nytt, så måtte du betalt 900 000 for det, eller noe annet. Altså. Ja, sant det. Så det er, fortsatt så er det jo billig da, for dem som trenger det. Mm. Absolutt. Så dette kommer da til gode for dem som sliter med høye strømpriser. Ja, det gjør det. Så dette kommer jo mer og mer her i Norge. Vi har 2-3 aktører i Norge også, som kjøper mye Nissan-batterier fra oss, og Citroën, Peugeot og Mitsubishi, altså trillingbiler som jeg kaller det. Ja. Så er det bittesmå som er helt like alle. Ja, ja.
Der har vi fast oppkjøpere, og så har vi fått en fast oppkjøper på Tesla Model 3 batteri. Der er det jo Tesla som produserer sine egne batterier på Model 3 og Model Y. Mm. Så de er ja, mye dårligere kvalitet da, enn de som er produsert i Asia. Er det? Ja. Men heldigvis da, så har vi fått en fast oppkjøper der. Også, så Tesla-batteri er dårligere kvalitet? Mye dårligere. Hva er forskjellene? Nei, jeg bygde mye mer simpelt, amerikansk, vet du. Ja. Mens Model S og Model X'en har jo Panasonic-batteri, som da er produsert i, ja, er ikke i Japan, eller er det søkere? Ja, yes. Jeg hadde trodd Tesla at de var heller et skritt foran der. Nei. De var langt bak. Langt bak. Både på byggkvalitet, på selve bilen og batteri og alt. Ja. Merker du det når du slakter om det? Stor forskjell. Er det jo? Ja, enorm stor forskjell. Ja. Det er lettere å slakte enn Tesla enn den. Ja, det er gjennomgående dårlig amerikansk kvalitet. Ja. Jeg prater med folk som driver med bilplay og sånne ting. De kan ikke skjønne at det er mulig å ha på så lite lakk på en bil uten at det synes. Ok, det er helt... Ja, ja. Du kan ikke røbben, for å si sånn. Nei, da er du på metallet. Oi. Rett inn på alen. Ja, for jeg har prøvd kjørt Tesla. Mm. Jeg synes jo, det jeg synes var kult da, men det er jo med andre elbiler nå, det er jo at... det er liksom iPaden svar på bil, altså det er Swish, du har varme bil, altså ja, ja. Det var liksom kult, og så synes jeg det er litt sånn kult forholdsvis når jeg er vant med gamle biler, skal girkassa og dieselmotoren gå seg varm litt, men der kan det på en måte bare, så er på en måte drivkraft, drivlinja, er ikke forsinket av 25 blå da. Mm. Men han mangler jo totalt sjel. Gjør det. For det, altså, du merker at du sitter i et aluminiumsjassi på en eller annen måte, så jeg sa at du kjørte, så han ga meg ikke noe, kjøre opplevelse eller glede, altså bilen i seg selv, måten han følger veien på. Mm. Han appellerte liksom ikke til noe kjøring. Nei. Litt sjelløs. Jeg vil høre meg kjørt Tesla, jeg har aldri fått kjørt den selv, naturligvis, men de er jo helt overlegne på dette med ladenettverk og sånne ting da, så vi kan ikke sage Teslaen helt her. Det er jo, nei. På akkurat den biten så har de jo et stort fortrinn. Ja, for en ting er på en måte det de måler i lengde og ditt og alt å styre selv, men sånn, jeg fikk låne en sånn Tesla S en 3-4 dager eller noe, det var på vinteren. Og der, altså, der kan du ikke e-tron, det er ikke sammenlignbart. Nei, nei, rekkevidde er de helt suverene. Ja, også på sånn småkjøring, litt varme opp bilen her og der. Mm. Så med disse andre fikk jeg jo rekkevidde også med en gang, der forsvant det bare prosenten. Gjør det. Men Teslaen så brukte den liksom og tenkte ikke noe mer over det. Nei. Så var det kjapt å smelle på litt strømmat. Mm. Så der var den jo på en måte diversjon. Selv om det på papiret ser ut som at kilometer ikke er så stor forskjell. Mm. Men bruksforskjellen, det var natt og dag, synes jeg. Ikke sant. Men da å ha en Tesla utenfor garantitid, det tror jeg blir risikosport sport på siktet. Ja. For det er noen gjengangere der. Det deler som ryksunt, gang etter gang. Så det er mye svake komponenter. Ja, jeg så det var en vinter utenfor Tesla i Brumdalen, så var det fryktelig mange som lå ned på luftbelgen i hvert fall. Ja, ja. Ja, ja. Det bare kjølte forbi på vinteren, så var det liksom en hel sånn gravgård med Tesla som stod uten luft i dempera. Ja, sant det. Så det er, hva andre ting er det som er gjennomgående? Dørhåndtak. Ja, det er jo jævlig praktisk når du står der på... med dørhåndtak, det er sånne innfelte dørhåndtak som går ut, ikke sant? Stemmer. Og der er det noen sånne bryter og sånne ting, og sånn gir da, inni drev som ryksønt inne der. Mm. Det er jævlig praktisk når du liksom må krabbe inn gjennom høyre bakdør, når du skal inn frem i førersett og kjøre. Ja. Dette skjer ofte ja. På alle døren. Å oh, ja. Og så er det noen viskeroverføringer da, som er for dårlige, og da begynner å bli slarket, og så ryker det, og så gnæger en høl i panser, faktisk. Viskeren som går av til frem. Yes. Og, ja, det er helt krise, faktisk. Nei, for det var en sånn opplevelse jeg fikk, sånn at jeg hadde en del barnesjukdom. Det blir som om hvis du har elektriske justeringer på stolen din, når jeg skal ta hånda nedi der, så har den laget for liten plass. Jeg får egentlig ikke nævann mellom døra. Ja, ja. Og sete da. Mm. Så jeg må liksom mose hånda nedi, eller passe på å justere sete før jeg lukker døra. Så det er en del sånn barnesjukdommer. Ja, ja, ja. Men samtidig så har de ikke produsert bil så lenge heller. Nei, må ikke da. Så forhold til hvor langt de har kommet på de få årene de drevet, så la jeg meg inn på nedi. Så gi dem 10-20 år til, så kan godt nok at de begynner å få noe som... Strategien til Elon Musk har jo hele tiden, det har han jo vært åpen på hele veien, det er jo å få
alle bilprodusenter til å bli mer bærekraftig og fase gradvis ut fossile biler. Og da har de fått til. De kommer jo etter noe på rekord av. Det er så mange, det er mange forskjellige typer elbiler som er tilgjengelige på norske markedet nå. Det er 50-60 stykker i hvert fall. I hvert fall. Det er mye. Ja, det er ekstremt mye. Så det, han har jo gjort noe veldig viktig der da, for miljøet vårt. Kunne du tenkt deg at elbil selv ennå? Jeg har det. Du har det? Som kjæringen bruker da. Ja. Jeg er i bilen, men kjæringen bruker. Ja. Jeg har en e-tron. Du har e-tron ennå, ja. Så den har vært bra den også. Men du kjører bil selv da, du? Ja. Ja. Der har jeg, det er jo, ja, der kan vi jo trekke fram velferdsstaten Norge. Ja, ja, der har de sikkert stelt opp og hjert til. Ja, er du gæren? Ja. Det tenkte jeg skulle nevne i sted, men det glemte jeg. Det er på tår. Ja. Også litt varmt. Halv kopp. Helsevesen i Norge får jo mye pepper om dagen. Ja. Men fra jeg lå på bakken og på bana på Bøvlund der, og frem til der jeg er i dag, da, så er, har det vært en reise gjennom det norske helsevesenet, der jeg kun har positive ting å si. Oi! Så kjedelig, ja. Ja, ikke sant? Vi skal jo klage på ting, ja, Tom. Ja, men tenk deg hvor mye penger dette her koster velferdsstaten, kroner og øre, å rehabilitere en kar som ligger på sykehus i fem måneder. Og full opplæring, full opptrening, hjelpemidler, rullestol. I USA, det er landet som har flest ryggmergskadde per i forhold til innbyggertall. Der er det sånn, når pasienten skal få seg en rullestol, da er det å arrangere fundraisers og sånne ting, da, slik at noen skal hjelpe den, da, for å få kjøpe sin egen rullestol. Liksom. Og da, den stolen jeg sitter i nå, koster 45 000, tror jeg. Det er såpass. Ja. Og jeg har jo flere stoler, og jeg har masse hjelpemidler, dusjstol, jeg har sånn løfte-hvilestol som jeg kviler til, og ikke minst da, bil. Jeg får jo bil ifra... Gjør det? Ja, NAV. Ja. Jeg får den ikke da. Det er NAV som eier bil. Ja. Men jeg har på en måte sånn heftelse på NAV da, som at jeg må levere bilen tilbake til NAV når du er ferdig med. Når jeg er ferdig med. Ja. Og en sånn Caravelle da, som jeg har. Det er en sånn multivan. Den koster jo 800-900 000 i utgangspunktet, ikke sant? Ja, før du har hatt på noe... Ja, og med ekstra utstyr som koster 1,6 millioner. Og jeg har ikke betalt en kroner selv. Så flott. Jeg har en liten egenandel, da. Men ja. Liksom, det er jo helt spinnvilt. Nei, jeg synes det er helt riktig, med tanke på hva vi betaler skatt i dette landet her. Så, ellers hadde det faen ikke vært en vits å betale skatt, eller? Jeg betaler så mye skatt, så jeg nesten kastet opp. Men samtidig så har jeg virkelig fått erfare på kroppen hva vi får av. Ja, det er bra. Det er bra. Så jeg betaler hver eneste skattekroner med glede. Ja. Så da, hvordan er det den, da kjører du med stikke, eller hvordan? Stikke? Ja. Har spaksystem som er koblet direkte på pedalen, slik at kona kan jo bruke bilen hun også. Ja. Pedalen virker som de skal. Og så er det en sånn åtteveis rekkarostol som er justerbar i alle retninger. Og ok, så du har samme, du trenger ikke å rulle inn og sette det der, du kan skupe deg over. Ja. Klarer du deg alene, eller? Ja. Har heis som kjører opp, og så triller jeg inn i bilen. Og så vrir jeg setet rundt, og så hopper jeg over i vanlig førersetet. Ja. Og så er det spaksystem, og jeg har kjørt mye hjullaster og sånne ting på jobb, ikke sant? Ja. Og som de sa, jeg hadde jo en sånn sjåførlærer der også, og ordnet dem på Sunnas, ikke sant? Ja. Kjem noen med en sånn handicap-bil, sånn at du kan få prøve deg da, med kjørelærer, det koster meg ingenting. Yes. Og som jeg sa til han, så har jeg kjørt litt anleggsmaskin, og da tar du jo dem en gang, for da er du vant til å... Vant til å bruke hydraulikk, ja. Så det er, ja, så jeg har kjørt, lengste turen kjørte 5500 kilometer for 3 år siden. Kjørte så å si hver eneste kilometer selv, var nede i Kroatia, Montenegro og oppatt og gjennom Europa der. Så det er ikke noe problem det. Kjører på cruise, ikke sant, stort sett, så... Ja. Hvordan ser hverdagen ut? Hvordan starter dagen din? For du har jo en del rutiner du må... Sånn er mer tungrodde da, enn mine. Uten tvil. Ja. Det tar jo litt tid å komme seg i seng, og det tar veldig lang tid å komme seg turseng. Så det er liksom ikke... Hvis du vakner litt for sent en morgen, så er det ikke 5 minutter, og så er du i bilen. Nei, det er ikke bare å flygge gjennom dusjen og brødskjev i nevann. Nei, det er det ikke. Så jeg er litt sånn... B-menneske da.
Og i og med at jeg er så å si min egen arbeidsgiver, så tillater jeg meg selv å begynne på jobb klokka 9. Ja. Og ja, da er det opp og ta en skive, og så er det å kjøre til jobb, og så er det en halvtime. Når må du begynne rutina for å være på jobb til 9? Litt, ja, høll med cirka en time. Time cirka. Jeg bruker cirka en time på å komme i gang med dagen. Så det går helt fint det. Så er det jobb frem til 4, og så er det middag, sofa, hvile litt, så er det noen fritidsaktiviteter, følge opp unga litt, og så er det å logge seg på at på PC-en, jeg har hjemmekontor da, i tillegg. Ja. Så jeg jobber jævlig mye hjemmefra. Det er egentlig der jeg har fått, der jeg pønsket ut alt egentlig, ja. På hjemmekontor på kvelden. For da kan du høre på en god podcast, og du kan ta deg et glass vin, ja. Og du kan se fotball på TV. Jeg har fått rigget deg på kontoret mitt også, ikke sant? Ja. Og da får du gjort så jævlig mye mer. Ja. Og ja, jobbe 2-3 timer har gjort nesten hver kveld da, i alle disse årene. Selv om jeg egentlig skal være ufør. Ja. ja. Så er det å se en serie på TV sammen med frua og ta kvelden. Mm. Så det er liksom, det er sånn, det er en trend sånn som vanlige folk har det. Ja. Egentlig. Så føler meg som en normal person, da, bortsett fra at jeg er litt slapp i bena. Jeg er litt slapp i bena. Men når du drar på ferietur, hva må du forberede? Hva må du gjøre annet nå? For før så var det, altså, hva må du tenke på? Nei, det første jeg fant ut da var jo, jeg har alltid vært jævlig glad i å reise, og det første jeg fant ut var jo, for det verste med å sitte i rullestol, det er jo ikke, det er at du er lam, og at bena ikke funker. Det verste er jo, altså, du mister jo blære- og tarmfunksjon og sånne ting, ikke sant? Jeg vet jo ikke når jeg må på dass og drite. Jeg vet ikke når jeg må på dass og pisse. Nei. Så liksom... For du har null følelser rundt deg i det hele tatt? Ingenting. Nei. Og har du litt uregelmessig avføring da, som jeg hadde? Mm. Nå er jeg uten filter her. Ja, kjør, kjør. Nå er vi i dette alderen som kan prate på avføring. Ikke sant? Og jeg har jo krons, så ja, ja, jeg vet altså, alt om du avføring. Du vet hvordan det er med uregelmessig avføring, og løs avføring og den biten. Og når du sitter i rullestol da, og du er såpass lite mobil som jeg er da, vanskelig med forflytninger, og dårlig sittebalanse og sånne ting, kan jo ikke jeg sette meg på et fly, og kjøre 8-9-10 timer til øst eller til vest. Så plutselig driter på deg liksom? Ja, hva faen gjør jeg da? Den er kje. Den er kje. Ja, ikke sant? Så jeg fant ut at hvis jeg skal kunne reise noe mer, så må jeg bare få lagt ut armen og få rumpa på magen. Ja. Og det gjorde jeg rett etter jeg ble utskrevet fra Sunnås. Jeg har pratet med mange andre som er i min samme livssituasjon som meg, som har søtt i stolen en del år da, før de har vært å utføre en stomioperasjon. Mm. Og de sier at det er ikke før eller etter jeg havnet i rullestolen og ble lam, det er før eller etter stomioperasjon. Ja. Ja, de kunne ikke starte å leve et normalt liv før etter de hadde utført en stomioperasjon. Ofte må du bytte påse her. Nei, det kommer litt an på. Ja. Det varierer noe jævlig. Det kommer an på hvor mye du et og hva du et. Men det kan gå... Noen ganger kan det gå en 2-3 dager mellom hver gang. Eller altså, jeg bytter jo oftere, for limet begynner å sitte litt dårlig og sånne ting. Så jeg bytter jo hver dag sånn sett. Da. Men med avføring, det varierer, altså. Ja, så det er ikke noe sånn der, hvis vi kommer inn her nå, for nå bytta du i stad, ikke sant? Ja. Ja. Da er ikke det noe at du må bytte noe nå mens vi sitter her, eller? Jeg må nok bytte etterpå, at, ja. Ja. For i dag er det dritedag, tror jeg. For jeg måtte bytte den før i dag også. Ja. Så da er det litt sånn tømming i dag. Ja. Og så er det jo urinering, så der har jeg ikke noen hjelpemidler. Der bruker jeg bare sånn selv katheter, da, som jeg selv katheteriserer hver tredje time. Sånn dytte inn i? Ja. For å tømme ut? Ja. For da når du kommer den inn, så tømmer den blæra seg? Ja. Så er det hvis jeg skal på fylla da, så må jeg ha hektet på noe utstyr. Da må du hekte på litt. Ja, vi brukte noe som heter uridom, med sånn lim på, som du bare, nesten som en kondom da. Ja. Bare at med lim på, og åpning i enden, så har jeg en påse på låret da. Ja. Sånn at, for du kan jo ikke, når du er lam som meg da, uten blærefunksjon, så kan du ikke sitte og banke ned på pils. Nei, nei, nei. Det går ikke. Okay. Nei, det blir mye vin. Hvor du vil. Det er jævla synd da, for jeg
Ja, jeg litt sånn ølnerd. Så, ja. Men jeg kan ta en til to, det går fint. Men, ja. Ja. Men når du på en måte har mistet følelsen, altså du er lam fra bryst og ned, hvordan funker fordøyelsesystemet, lever, nyrer? Altså, har det blitt påvirket? Litt usikker. Det har ikke vært noe særlig prat på det. Hverken på Sunnås eller... Så dette går lenge, på utmatt da, likevel? Ja, det fungerer ganske... Det fungerer som det skal, da. Altså. Ja, ja, så bra. Det eneste det er jo... Jeg har hatt litt sånn sur oppstøtt og litt sånne ting. Men det er bare å ta en pantolok, så det, går jo det over. Ja. Men må et helvete med tanke på... Nå er du jo jævlig mye mindre aktiv, da. Mm. Og så når du ikke bruker bena, så har du vært kvitt en sånn aldri, kalorisluker. Mm. Så... Du kan jo, du må jo passe deg mye, mye mer på maten enn om du hadde fløget rundt omkring. Det skal love deg. For nå, ja, for det, jeg vet ikke hvor mye kalorier du kan tåle om dagen, egentlig før du begynner å legge på. Nei, mye er det en vaksen kar skal ha? 2,5, 3, er det det? Ja, hvis du jobber som høgger, så skal du rett ha 3,5, tenker jeg. Ja, hvis du jobber fysisk, ja, så må du nok ha det, ja. Men jeg må på halvparten på 2,5. Ja. Men, der men da ingen... må du føle deg sulten for det. Nei, du føler... Føler du ikke sult eller? Jo, det føler jeg. Ja. Ja, alt sånn innvendig, det funker. Ok, så det føler du? Ja. Så hvis du kjenner at du har vondt i magen eller... Ja, for det går ikke via ryggmargen. Kabom, da skjønner jeg. Yes. Ja. Så, så hvis du har fått vondt i en nyre nå, så hadde du kjent det? Mm. Skjønner. Og der jeg ikke koblet deg i start, skjønner jeg ikke, faen, kjenner den ikke tarma eller noe sånt? Nei. Nei, men du kjenner det, ok. Ja. Ja. Så du får sulten? Mhm. Men du vet at du kan ikke ete så mye. Nei, det er i den grad jeg skal kritisere noen på Sunnås sykehus, da, så det var de alt for dårlige på der. De fleste har jo anlegg til å legge på seg. Det er ikke så mange som kan ete hva de gir når de går opp i vekt. Og der var det liksom at jeg måtte spise variert og mye, fordi jeg var i opptrening, for at jeg skulle bygge meg opp. At det liksom var jævlig viktig med... Glemte å si at det var annerledes. At jeg burde jo minimum halvert inntaket. Ja. Ja. Jeg har jo gått opp en del i vekt. Men samtidig så har jeg liksom hatt noen sånne skippertak. Da. Så er jeg jo sånn ekte jojo-slanker. Ja. Så liksom 10-12 kilo opp og ned liksom. Men så lenge arma fungerer bra, at det ikke blir for tungt, da, for jeg gjør jo jævlig mye. Ja, at det blir tyngre å trille og alt. Ja, også forflytninger, ja. Det er jo drittungt. Mm. Altså, forflytter meg jo ifra stol til bil, ifra stol til sofa, ifra stol til seng og tilbarsatt. Så det blir jo gjerne 12-15 forflytninger i løpet av en dag. Så hadde du fått banka ned 20 kilo vekt, så hadde det vært stor forskjell? Ja, det er gærent. Da hadde jeg ikke hatt mye problemer med armene, for å si det sånn. Nei. Det er liksom komisk, for det... En fettcelle da, det har jeg fått forklart. Nå får folk bare arrestere meg, men jeg har vært litt sånn nerd når det gjelder mat og sånt, synes det var interessant med sånne ting. Mm. Men hvis du ser for deg en type ballong, si at du har en mindre ballong nå, så tar du en bingo-turs, og så sånne så gode gamle runde bingo-turs, og så kan du sette av prikker på den. Ja. Det er da antall reseptorer på den fettcella. Mm. Det vil si hvor mottagelig den er, for hvor flink er den cella til å lagre fett. Mm. Så flere reseptorer du har, jo lettere er det å lagre fett. Problemet er når vi blir tjukke bollefeita og legger på oss, så veks, da er det som å blåse av luft i den ballongen, så blir den ballongen kanskje dobbelt så stor da. Ja. Og hvis du da går på med bingo-tursen der, så blir ikke det dobbelt så mye, for altså, dette er jo kvadrat. Så med en gang den cella blir større, så får du helvete mye mer sånne reseptorer. Og da hører du at du stikker tunga bort på en stratos, og så legger du på deg. Ja, hør der. Så, for jeg husker før når jeg trente mye, så hvis jeg på en måte hadde slanket meg ordentlig ned, løgget ned i vekt, sånn at jeg fått strammet vekk alt fettet, og da skrymper disse fettcellene litt, så kan jeg ete hva jeg vil et år etterpå, før jeg begynner å legge på meg, til jeg begynner å få den magen jeg har litt nå, at det legger på seg litt der igjen, og derifra opp, når jeg først har fått den velken, så legger jeg på meg gør fort, da har du gjort mye på 3-4 måneder. Så det er ganske frakt. Mm. Så for det der så jævla fettcellen, de lærer liksom. Så jo større de blir, jo mer dyktig blir de på å legge på seg. Mm. Så det er derfor mange som da på en måte har dratt på seg for mye vekt, sier at det er jævla vanskelig å gå ned i vekt. Mm. Og det er helt sant. For de må være enda strengere enn en som er mindre da. Ja, ikke sant. Ja, så rett og slett du har potente fettceller. Mm. Jævla dritt. Det er noe dritt. Hvordan justerer du maten din nå da? For da må du gå og være mye sulten da. Nei, når jeg har skippertakene mine, så spiser jeg jo mye lavkarbo da. Ja. Det er det som har fungert best for meg. Ja.
droppe sukker, mjøl, pasta, ja, ispotet. Ja. Og det med, altså, skal du ned i vekt, så er kosthold 80-90% omtrent. Da, i hvert fall. Ja. Så det kosthold. Jeg kan jo ikke trene meg ned i vekt. Nei, du får ikke gjort det. Jeg får ikke gjort det. For det kaloriforbruket jeg har når jeg trener, det er minimalt i forhold til den som er oppe og går. Ja, for det handler jo om muskelmasse. Mm. Og når du ikke har ryggemuskulaturen, låra og ræva, mm. så det blir jo som å bore opp sylinderen på en moped. Ikke sant? Ja, altså du får mer kubikk, og da trenger den mer drivstoff. Mm. Det er akkurat det. Så jeg kan jo på en måte, når jeg skal ned vekt, så kan jeg ta 45 minutter på tredemølla om morgenen. Og det gjør jo livet jævlig mye lettere da. For da kan jeg tåle mer mat, men fortsatt klare å gå ned vekt. Mm. Ja, det er svinerig. Men jeg klarer heldigvis å holde meg sånn noenlunde stabil. Da. Det er ikke sånn at jeg, når jeg gir litt faen i hva jeg et, ja. Jeg er jo en livsnyter da. Ja, men skal også faen. jeg er glad i god mat og godt drikke, for å si det sånn. Det er jo litt samtidig når du har havnet i en sånn situasjon som meg da. Blir ikke noe lettere da, vet du? Nei, du må liksom kose deg litt. Ja. Jeg føler at jeg må jo unne meg litt. Jeg lever jo bare en gang. Ja. Så da får jeg bare ta noe skippertak med Jan imellom. Nå er det jo snart januar, så da er vi jo veldig gang. Da er det samme runde en tur til. Yes. Ja, men dette er litt sånn frakt, for jeg har aldri hatt noe problem med å holde dieter. Men nå når jeg har denne kronsgreia, da, så vet jeg at jeg kan spise meg ganske frisk. Altså det er visse ting, altså karb og det er mye sånne ting jeg kan ta bort. Mm. Så belaster kroppen veldig mye mindre da. Så kan jeg være ned på medisiner, da trenger jeg kanskje ikke ta så mye medisiner for det. Nei. Men når jeg først er dårlig, faen hvor vanskelig det er å følge diet da. Mm. Altså hvis det på en måte at livet ikke er, for hvis livet er på stell da, og du er i rutine og alt blomster og alt er greit, så er det ganske lett å følge en diet. Mm. Det er ikke lett å følge en diet hvis du føler at du egentlig må undre deg etter alt, at du ikke... Ja, det er akkurat det. Det er dritvanskelig. Ja, jeg tror det er bare det høyne barn. Det er liksom kraftig. Sånn, når du er... Når du er liksom litt godt i gang med det, så da må du bare kjøre på. Liksom når du har motivasjon, det er da du må bare kjøre. Da må du kjøre så lenge motivasjonen holder, og så ja, det går jo gjerne 2-3 måneder kanskje, og så får du gi litt faen at. Ja, det er så det du gjør på. Ja, jeg synes det er greit det, å være jojo-slanker. Er ikke det mye bedre? Jo. For da kan du ha noen måneder, så dette tar vi i januar, ferdig med det. Nå har vi det all right nå i år. Ikke sant? Så får vi ta en rundere. Ha det all right ut året. Ja. Ja, det er 3-4 måneder, og så kan du på en måte gi bluffen igjen. Ja. Det er sånn jeg alltid drev på. Ja, ja. Kjent det som punkt der jeg synes jeg begynner å få nok. Litt sant. Men da, jeg vet at jeg må ta det, da, for ellers jeg legger lett på meg. Jeg jo. Veldig. Fordømmer du dritt? Det er noe dritt. Har du prøvd sånn karnivore? At du bare fjerner? Bare et kjøtt? Ja. Ja, litt grann. Men jeg fikk jo så helvetes diere. Gjorde du det? Ja. Ja, hvor lenge holdt du den da? Nei, det var vel en 3-4 dager bare da. Ja, men, det må over 2 uker. Og såpass, ja. Jeg tar kun kjøtt, ja. Med kjøtt og smør. Ja, og egg kan du ta. Mm. Jeg bare prøvde å bare få fun her for et par-tre år siden. Nå. Men det frakkeste var med det, så lenge vi er over 40 og prater om avføring, så slutter jeg omtrent å gå på do. Såpass, ja. Ja, det er det. Jeg holdt meg til entrecô, så jeg gikk stort sett på biff. Mm. Så hadde jeg noen egg og smør da. Mm. Men på uke 2-3, så var det som da jeg var akkurat på do. Kanskje 2 ganger i uka, 1-2 ganger i uka, og det kom nesten ikke noe ut, så var det sånn, ok, hva er dette her for noe? Hvor blir det tatt? Ja, så jeg forventet liksom, at her må jeg få en forstoppelse, eller når er det magen slår kul på seg her. Mm. Tydeligvis bruker kroppen opp alt. Mm. At det blir brent opp på en eller annen måte. Mm. Det er jævlig frakt. Sprøtt. Ja, så det hadde egentlig vært jævlig lettvint da, med den der påsen. Blitt lei biff da, når du er på en sånn diet. Jo. Jeg har jo jeg har ødelagt forholdet mitt til fløte. Men dere på lavkarbo, ja. Så hvis fruen disker opp meg noe som bader i fløte, det er nesten til å brekke meg, altså. Du er ferdig med det? Jeg er ferdig med fløte. Ja. Sånn kylling og noe greier som ligger og bader i fløte, eller svin eller et eller annet, jeg klarer det ikke. Så det har faktisk skjedd at fruen har måttet stekt noe kjøtt og lagt til side, da. Ja. Før du har på... Ja, så jeg og guttungen, som er litt venn, har liksom fått kjøtt og grønnsaken og risen og sånne ting uten den fløta. Klarer de ikke. Nei, sånn smaksmessig, så for utgangspunktet, så det er jo luksus samfunnet bor i nå. Vi spiser jo for å leve. Vi lever jo egentlig ikke, men nå lever vi jo for å spise. Mm. Så måten jeg har gjort det på, hvis jeg har vært sånn jeg kaller det ekstremdieter, er at jeg bare prøver å få meg sett av en time, så får jeg meg mesteparten av kalorier mine på første måltid. Mm. Så jeg slipper å tenke på det utover dagen.
For da, da så for meg da, hvis jeg får en god tjukk entrecô, og så et par speilegg og litt smør, så kjenner jeg egentlig ikke på sulten igjen før på kvellinga. Nei. Og da, da berger jeg det unna, så er det krasjet med at jeg får lyst på en kjeks, eller lyst på noen pasta eller ris. Litt sånt. Men hvis jeg skal dele det opp, og, og bare eter kjøtt og egg og sånn, og så deler opp utover, så, så craver jeg hele tiden. Da blir jeg ikke. Så jeg er nødt til å liksom ta brorparten av maten der, og så får jeg eventuelt ha noe å justere med på kvelden. Mm. Så, og så bare, kjøtt å ødelegge forholdet sitt til kjøtt. Da. Kjøtt er jo det beste vi får. Ja, det er nydelig. Så det, men da kjører jeg kun Himalaya-salt. Jeg krydrer det ikke, jeg gjør ingenting. Nei. For da bare, dette er det de kaller det her, trenger jeg for å kunne funke greit i dag, og så ferdig med det. Sånn. Så prøv å ikke tenke at det skal være godt. Mm. Ja. Bare få det unna. Ja, ja. Så, men det er rart å avhenge blitt av det smaksgren. Absolutt. Absolutt. Men det, se, du har vært i mye stat nå, har du ikke? Men jeg så noen bilder at du... Jeg er jævlig glad i å reise. Ja. Hvor har du, hvor har du vært den i stol? Hvor har stolen vært med den? Jeg har vært i nesten alle europeiske land. Ja. Da har du bil og greier. Ja, både bil og fly. Og så er det fly med stol, da? Ikke noe problem. Ikke det? Nei. Du, jeg får sånne aisle chair, du har sikkert sett om sånne smale stoler som en sånn assistent drar deg ombord med. Da. Ja, det har ikke lagt meg. Så jeg kjører rullestolen frem til gaten, og så hopper jeg over på den aisle chairen, og så drar du den bort til setet du skal sitte, og så sitter jeg vanlig. Sitter vanlig setet? Ja, så da sitter jeg der, og så der, er første mann på, og siste mann av flyet. Da. Ja. Og så slenger de bare rullestolen inn i rett under... Men da må du sitte innåt den veggen, for du har jo ikke den støttemuskulaturen. Ja, det er best å sitte innerst. Jeg pleier å, når jeg bukker flyvninger, så pleier jeg liksom å bestille vinduesplasset. Mm. Da får jeg litt mer støtte. Du må jo ha gjort tanke på at der, hvis det blir en nødlanding, altså før så ja, kunne du på en måte ha en plan om hva som kom deg ut. Siste man av, ja. Ja. Ja, ja, ja. Det må jo være en litt omstilling det også, for det er jo, det, vi har jo alltid noen sikkerhetstanker. Hvis jeg er på konserter, eller er, altså, der det skjer ting, ja. Så har du et ganske kraftig handicap der da. Ja, jeg har det. Så det er jo, vi fikk jo testet dette, vi skulle til Las Vegas i 2014, og da skulle vi mellomlande i Washington, mm. Så var flyet fra London var forsinket, så vi var sånn margin, bittelitt margin for å rekke flyet videre til Las Vegas, og da var det ingen assistent der, som, for henne sier de er litt forsinket og sånne ting, så vi er bare faen hel. Som Frode Stenseng, han kjenner jo. Ja. Ja, han var med, og da stakk Jon Fredrik, andre kompisen hans, fløg for å prøve å holde gaten, så vi rakk flyet. Mens jeg og Frode, da hoppet jeg bare ned på gulvet, og han drog meg i beina, og jeg bare hufset meg bortover midtgangen, og ned trappa, og opp i stolen, og jo, de ville jo nekte, så gjør det da. Ja, han drog det, altså slæpet etter bakken. Ja, altså jeg hufset med armene, og så opp i stolen, så det, vi kom med, så tar flyet på ganske kort tid, altså. Så vi fikk jo på en måte testet en nødlanding der da. Ja, ja. Så det gikk fint da, vi rakk flyet også. Så... Tøft. Så det var med minutsmargin eller noe. Så ja, nei, jeg har vært i USA 6-7 ganger i stol. USA er jo verdens mest tilrettelagte land da, for rullestolbrukere. Ja, for der blir det saksøkt og hu og ræva hvis ikke har ting i orden. USA har jo hatt lover og regler om universell utforming siden 1990. Ok. Og der er det ingen som tør å omgå regelverket. For hvis jeg kommer til en restaurant i New York for eksempel da, og ikke kommer inn i den restauranten, så kan jeg saksøke restauranten. Ok. For diskriminering rett og slett da. Så liksom, selv den minste puben i USA, som har 10 stoler, har jo heis, sjakta heis ned til kjelleren, så jeg får komme med på do. Oi. Det er helt unikt. Det må så, være helt perfekt for deg å reise her da. Helt gul. Ja. Norge, hvor bra tilrettelagt tror du Norge er? Nei, jeg så jo også vi fikk det opp her. Ja, ikke sant? Ja, Norge er ræva. Ja. Elendig. Ja. Helt elendig. Oslo er en av Europas, at det er storbyer i Europa, så er Oslo den byen som er dårlig, blant de byene som er dårligst tilrettelagt. Ja. Det er ganske sprøtt å tenke på. Det er ganske sprøtt. Ja, for her, dette her er det jo ikke noe, nei, jeg tror ikke det er på andre siden av bygget, jeg har ikke kikket etter for så vidt, men nå dro vi jo stolen opp trappa. Jeg har blitt vant til det, det er kjørt mye trapper rundt omkring, for å si det sånn. Ja, men det må være litt, sånn der, litt spennende det også, hvis du skal opp en trapp, og, for det er jo litt fatalt hvis de går opp det. Ja. Ja, det er det. For det, du skal ikke knekke noe mer. Nei. Nei, det er høll dette. Absolutt ikke, det er for høll det. Ja. Så, naja, det er noen utfordringer. Nå har jo den, jeg har ikke sett meg så nøye inn i den Tech 17, men der tror jeg der er det helt låst at hvis du er et nybygg i dag, da må det være heis eller, og helt 100% universell utforma. Ja.
jeg vet en Tech 10 som var forgjengeren. Ja. Da bygde folk, men de ga faen i bredder på dører, og de ga F i heis og tilrettelegging og sånt, for de visste at selv om de ikke hadde gjort, hadde dette på stell, så fikk de dispensasjon til å ta i bruk bygget. Ok. Ja. Ja, så det var det. Og når den dispensasjonen gikk ut, så søkte de om en ny dispensasjon, og da fikk de det. Ja, dispensasjon ja. På dispensasjon på dispensasjon. Ja. Da, ja, så sånn sett så er det... Vi som er handikappet, vi blir faktisk ganske diskriminert. Ja. Tror du det eller nei? Så det handler egentlig om å finne løsninger og omgå problemer. Ja. Men da er det jo sånn, hvis du skal på restaurant i Oslo, så må du nesten google litt og sjekke litt først da. Om det helt tatt kommer deg inn. Ja, enten jeg pleier å ha med noen, så det er jo aldri noe problem. Og jeg er ikke noen sånne der som står og bjeff utenfor restauranten for at de ikke kommer inn og sånne ting. Jeg er jo liksom løsningsorientert da. Ja, ja. La meg ikke krenke så lett i dagens krenkehysteri samfunn. Nei, det var der også. Men det verste er faktisk når jeg er ute og reiser da, og har med meg familien min eller kompiser eller et eller annet, og da er det jeg som har bestilt hotellrommet, det er jeg som har booket restauranten, men når vi kommer dit, så står de i resepsjonen der og liksom ser over meg og ser på kompisen. Ja. Liksom akkurat som om jeg ikke er i stand da, til å svare for deg selv. Ja, ja. Det er det verste altså. Det er helt krise. Liksom at Trudor, når vi er ute og reiser, liksom, så hender de seg alltid til hun. Ja. Selv om liksom, jeg triller først frem til skranken, og det er jeg som liksom må vise passet mitt, for, og alt står jo på meg. Ja. Og liksom, nei, og prater med til hun da. Og hun bare... Prater selv da? Ja, ask him. He's responsible for the booking. Så. Hvorfor blir det sånn, tenkte du? Nei, jeg vet faen det. Jeg tror kanskje det er at mange tenker at når du sitter i rullestol da, så er du... Multihandicap. Ja, eller at du har en hjerneskade eller sånn at da. Ja. Det er litt, faktisk litt derfor jeg har det bestemt meg for på Sunnås at jeg hadde jo noen tatoveringer og sånt før. Men for å dra litt fokus bort fra rullestolen, ja. Så har jeg liksom fulltatovert og armene mine og sånne ting. For liksom, hvis du er multihandicappet, så da har du ikke full sliv på begge armene. Nei. Så liksom, ja, dra litt oppmerksomhet bort fra stolen da. Så det, jeg vet ikke om det er hjert, men... Ja, men det har jo noe med selvfølelsen din å gjøre da. Ja, det har det. Og om du sitter i en stol, eller om du er meg, så vi alle har en selvfølelse, og det er en battle, bare at du har fått litt ekstra å slite med der. Ja. Så, men når folk kikker over deg sånn, så får du jo føle litt på det. Ja, det opplever jeg nesten ukentlig. Gjør det? Ja. Det er tøft å finne ut psykologien bak det, hvorfor vi mennesker, for det må være et eller annet sånn naturlig som slår inn. For jeg tror ikke folk gjør det, ikke for at de har lyst til å være slem med han der. Nei. Jeg tror det. Nei, jeg vet ikke. Hva som er årsaken. Ja, det er egentlig spennende. Men det er faktisk ganske nedøydigende. Så klart er det. Og ja, det er diskriminering, rett og slett. Enkelt og greit. Mm. Ja. Men jeg tror diskrimineringen der er, jeg tror det er jo ikke gjort, jeg tror ikke folk gjør det med vilje. Nei. Jeg tror dette må være et sånt ubevisst, for jeg tror hvis folk hadde skjønt det, så tror jeg de ikke hadde de skjønt hva du hadde følt når de gjør det sånn, så tror jeg de ikke hadde gjort det. Nei, for det er jo ikke sånn at du liker å sparke på folk. Nei. Sånn stort sett, så er det jo ikke... Jeg gidder ikke å lage noe scene, for jeg er... Nei, da blir det bare enda verre. Jeg er ikke så lettklenka, for å si det sånn. Nei. Ja, du må jo ha ganske mye selvironi og galgen humor når du har blitt lam og havnet i rullestol, for å si det sånn. Ja, det er greit å ha med seg litt av det. Ja. Du pratet litt på forhold til det med unga dine og følelser rundt deg på en måte. Mm. Hva har du gått gjennom der? Nei, det er egentlig det tøffeste. Jeg hadde datteren min ble konfirmert i september. Ja, gratulerer. Takk. Da hørte vi tale sammen, både jeg og Trude. Og, da hadde jeg egentlig den første meltdown min, da, sånn følelsesmessig, for da ba jeg om unnskyldning til datteren min. For at jeg ikke har ja, nå kommer det at nå ja, faen ikke min ikke smitt meg med dagrydning her da. Nei, jeg ba om unnskyldning da, for at jeg ikke har kunnet være den faren jeg hadde ønsket å være ja. Liksom ta meg ut i alpinbakken, ut på ski, lære dem å sykle, lære dem å svømme. Det var liksom det jeg hadde gledet meg mest til da, ja. for å bli far. Mm.
Og datteren min var jo, ja, hun var tre dager, nei, fire dager før hun fylte fire år, så var ulykken min. Ja. Og gutten min var ti måneder. Ja, så han har egentlig aldri opplevd det med ben? Begge unga, Mathea husker jo, sier jo, hun husker ikke at jeg har gått nesten. Nei. Så, ja. Men jeg har fått det til ganske bra da. De, vi har et veldig nært og tett forhold. Og begge unga er ekstrem omsorgsfulle da, for meg. Ja. Så hvis jeg tror det bjeffer på meg for et eller annet, så er de ute med pinga med en gang. Litt sånn veldig beskyttende overfor sin far da. Ja. Så det er jo men det er, veldig, veldig... Det er ganske sårt da, for det, som far, ja, far er jo, og det er på en måte... Det er et eller annet sånn, helt sånn urmenneske å stelle med å beskytte og ta vare på og være ja. Der for unga. Det er helvete viktig for oss gutta. Mm, det er det. Der har jo du virkelig fått prøve deg litt skikkelig da. Uten tvil. Så det har vært egentlig det tøffeste. Mm. Dårlig samvittighet overfor unga mine og Trude, kona mi da, for at jeg satte dem i den situasjonen. Men samtidig så er det jo... Så hun skal jo ha veldig mye honnør. Hun er jo, altså noen sier at jeg er en maskin, men det, hun er en større maskin enn meg, for å si det sånn. Ja, hun har hengt på skikkelig. Ja, fy faen. Rivgjønn, ta i kjæring. Ja, for det er en del kara som mister frua si etter noe sånt, for å si det sånn. De fleste gjør faktisk det. Ja, jeg tror det er mer. Den statistikken er ganske dårlig, altså. Ja, det også. Så det er mange, mange forhold som går duken etter at hun da har vært så tålmodig med meg, for jeg har nok ikke vært den letteste å ha meg å gjøre alltid. Nei, altså... Ja, når du havner i en sånn situasjon, så blir du jo ganske desperat i mange tilfeller, og du har liksom... Vi har hatt våre ups and downs, da, for å si det sånn. Ja. Men vi har fått det til å fungere, og det gjør det fortsatt. Jeg så jo noen dokumentarer i forkant før det kom nå, og da tenkte jeg... En av de tingene jeg tenkte på, liksom, er hvis jeg hadde blitt satt i en situasjon der, da. For jeg vet jo på en måte at ofte når du får noe dårlig ut av meg, da, så er det noe jeg føler meg dårlig selv. Altså hvis jeg på en måte er i vater og har det bra, så er jeg ganske enkel å ha med å gjøre, men jeg kan bli mer nebbete. Og så går jeg, har jeg vondt i ryggen, går med smerter, så er jeg ikke like trivelig på morgenen. Altså, og det er jo ikke sånn at jeg går og hyler til unga, men det blir en sånn litt sånn negativ måte å snakke. Altså, det er altså du er nebbete fugler rett og slett da. Høres veldig kjent ut. Og der, hvordan har du taklet det, og så har du vært bevisst på det hele tiden, at nå er det følelsene mine som snakker, som gjør at jeg på en måte besvarer på en sånn måte? Jeg var nok verst i begynnelsen, ja. Men etter hvert så har jeg vært veldig, veldig tålmodig. Mm. Jeg var på en tur her med søsteren min, og hun har ikke kjent meg i alle år, ikke sant? Og liksom, ja. Vi i Grønvoll er jo notorisk utålmodig. Ja. Men altså, hun drev å stresse og mase, så satt jeg bare helt rolig og bare kul. Ja. Hva er det som har skjedd med deg? Liksom? Du har jo fått tålmodighet. Ja. Så det tror jeg er litt av nøkkelen til at vi har fått det til å lykkes så bra på hjemmebane, at jeg har endret meg der, da, og liksom blitt mer tålmodig og tolerant og tillitsfull, rett og slett. Men det handler jo om å ha en forståelse på seg selv, da, for det, på en måte, hvis du er grinte, og hvis du skjønner hvorfor du er grinte, altså du har smerte, du har hovne hender, så går det an å snu om den reaksjonsmønstret, da, at den tiltaler folk på en annen måte. Ja, ja. Men han må ofte være klar over hvorfor han er som han, eller altså hvorfor han opplever og føler det som han gjør. Da. Ikke sant. Ja, det er en vanskelig balansegang, dette her. Absolutt. Har ulykka påvirker noen positiv retning? Er det ting du ser som du ikke ville vært for uten med det? Jeg har vært i benhard psykisk, tror jeg. Ja. Jeg tror det. Og ja, jeg har vært i mer tålmodig, og jeg har vært i veldig mye mer takknemlig. To-tre år etter ulykka mi, så hadde jeg den gode gamle Grøtta, som fastlege vikar. Ja. Og jeg satt der, jeg husker ikke hva det var for noe. Det var noen småtteri som jeg var innom der, og da satt jeg, og så så jeg på meg, og så lenge, og så liksom, skal jeg spørre om det er noe, eller da sa han, du vet hvor heldig du er, sånn. Nei, jeg visste ikke helt hva han pratet på, da. Nei, liksom, han gikk jo gjennom, har jo sett på epikrisa mi, både fra Ullevål og Sunnås. Og når det er liksom,
13 beinbrudd da, innvendig i kroppen din, og at alle de benpipen og bensplinteren inni der kun punkterte lungen da, og ikke noe annet. Du har jo nyrer, milt, hjerte, hovedpulsåret. Så han sa jo rett og slett at det var et mirakel da, at jeg levde. Ja. Og da setter jo ting litt i perspektiv. At jeg da faktisk har vært så tett ved å bli borte, ja. At jeg nå kan se ungene mine vekse opp da. Ja, og om jeg da ser at ungene mine vekser opp fra en rullestol eller litt, det spiller jo ingen rolle. Nei. Du får ført opp ungene dine, og du får være en del av livet dem så lenge som mulig, forhåpentligvis da. Ja, og så er det jo det du kan gi ungene dine av mental styrke da, med å vise veg, og så gjøre å gå foran selv, ja, ja. Og prate, det er jo 100 ganger mer verdt enn å akave se dem i alpinbakken. Absolutt. For hvis ikke hodet ditt er på plass, så kommer vi ingen standard i hverdag. Det er jo ikke det. Det alt sitter jo mellom øra. Så jeg tror at... Så du kan ha hatt en styrke der du kan være med og... Ja, altså jeg tror de allerede har fått en ballast da. Altså, de har jo vært gjennom et traumedom også, sammen med meg da. Mm. Så jeg tror de har fått en veldig fin ballast og vinkling på livet og livssituasjonen da. Mm. Det tror jeg absolutt. Så det er bra. Det er bra. Så i sånn sett, så har jeg, samlet sett, så har jeg egentlig drappet meg veldig mye positivt. Ja. Nå føles jævlig bra å lykkes med butikken nå, at jeg ikke har drevet så sunt. Absolutt. For det er liksom med tanke på at du egentlig skal... Det er jo sånn sted som er tøft da. Ja, ja. Nei, altså... Alle liker en underdog. Ja, det har vært et eventyr, rett og slett. Og jeg hadde jo liksom litt som mål at... Den jobben har jo vært på en måte den beste rehabiliteringen for meg. Mm. Det var å grave min jobb når jeg mistet alle hobbyer og fritidsaktiviteter og sånne ting. Så var det, jeg har jo jobbet som en idiot, rett og slett da. Mange i bransjen mener at jeg er clean gæren. Som har kjørt på, ja. Ja, ja, ja. Så vi får jo mye anerkjennelse og respekt sånn sett da. Men samtidig så litt av målet mitt også var jo at jeg skulle prøve å sikre fremtiden til ungene mine. Mm. Fordi det er jo ikke å stikke under en sten at folk som lever i mange år med ryggmargskade, vi når jo ikke snittalderen for norske menn, for å si det sånn. Gjør du ikke? Nei. Det blir en god del komplikasjoner og sånn etter hvert. Kroppen er jo ute i bruk, ikke sant? Så visner. Ok. Nei, jeg har ikke sett noen snittalder da, men ja. Det er nok bare å ta i utgangspunkt at det faller fra gjerne 10 år før de andre. Det er noe faen stritt. Nei, det er mange år til. Ja, det er så å si, jeg står med ene ben i graven, og du står med ene hjul i graven. Ja, ikke sant. Ja, nei, det er mye som kan... Men det er veldig spesielt å tenke på, da, at den ble på en måte frarøvet noen år der. Ja, nei, vi vet jo ikke da. Nei. Men vi tar det som det kommer. Noen annen ting jeg tenkte på, hvordan taklet far din dette? Han er den kuleste type jeg vet om. Ja, nei, han tok det jævlig tøft. Fatteren har aldri hatt noe sånn kjempenært forhold til sin far. Og det har jeg heller ikke. Vi grønnmålere er litt sånn. Ja. Vi skryter ut av hverandre. Nei. Vi gir til hverandre noe særlig anerkjennelse og sånne ting. Men samtidig så vet vi at vi er glad i hverandre og sånne ting allikevel. Men jeg føler jo at den ulykka og perioden etter, den knytter meg og faren min tettere, ja. Enn det var før ulykka. Ja. Så det er jo en positiv ting å ta med seg. Men fatteren har jo, jeg vet at fatteren har hatt, det er noe heller aldri sagt da, men jeg vet at han har hatt jævlig skyldfølelse for at det var han som kjøpte motorsykkel opp meg når jeg var 13-14 år gammel. Det var han som liksom, fatteren kjører jo motocross selv, og det var liksom han som fikk meg inn på det sporet, og han har jo hatt litt sånn skyldfølelse da, over at det var motocrossen som skulle sende meg i rullestol. Men da, motocross har jo vært, i den grad jeg har hatt en stor lidenskap i livet da, for noe annet enn familie og unga mine og sånne ting, så har jo motocross vært den største lidenskapen min. Mm. Og sånn sett så ødela jeg meg med å gjøre det jeg elsket, det morsomste jeg visste. Mm. Så jeg bærer ikke noen nag overfor faren min for at han kjøpte motorsykkel opp meg. Nei. I det hele tatt. Nei. Så, men jeg vet om han hadde det veldig tøft. Ja, for det var det å, ja, du kan tenke deg selv hvis du skulle oppleve det med
At en av ungene mine havner. Ja, ikke gitt å si det høyt. Nei, ikke sant? Jeg blir dårlig til å tenke på det. Så jeg kan skjønne at de hater veldig tøft. Både mutteren og fatteren. Uten tvil. Så, ja. Nei, det er jo liksom sånn... Jeg har opplevd far din som en sånn rolig type støtt, da. Ja, det er han. Ja, det er han fortsatt. Sånn der sindig... Ja, ja. Han fyrer ikke så lett, han. Nei, du skal være passe dust før han futter av. Ja, ja, ja. Sant det. Nei, det er kjernekar, det. Hel ved. Det er hel ved. Det er ordentlig gubbe. Ja, ja. Noen har trodd at jeg sier gubbe, at jeg mener negativt, men gubbe for meg, ja. da er du hel ved. Positivt glad av ordet, gubbe. Ja, ja. Jeg sa gubbe til en, og så trodde noe at jeg mente liksom at den var gammel. Men i boka mi da, så gubbe, det er hel ved liksom. Mm. Det er ikke noe tilgjorda fjaseri der. Nei. Det er tøft. Mm. Det har vært flere gubber. Ja, ikke sant. Det har etter alt skjedd der. Vi har blitt mindre og mindre gubbete. Vi har det. Ja. Vi har det. Vært litt finere på det, ja. Folk flest. Merkelig. Mm. Fremtiden videre. Hva er neste mål? Nå er det jo, vi har jo, Grønvolls bildeannotering har jo drevet med bærekraft og sirkulær økonomi i 30 år neste år. Ja. Men først nå, i fjor og i år, så kommer samfunnet for øvrig etter. Nå er det bærekraft, sirkulær økonomi, og nå er det jo, altså, forsikringsselskapet da, de har jo ansatt jo nå egne bærekraftsansvarlige og sånne ting, som regner ut hvor det største CO2-avtrykket de er. Okay. I forbindelse med forsikringsoppgjørene sine. Og, det er der, ja. Ja, ja. Og det desidert største fotavtrykket, CO2-fotavtrykket til forsikringsselskapet, er i bilskadereparasjoner. Ok. Jeg vet ikke om du så den dokumentaren Sløsesjokket på NRK, så den må du se. Ja. For det er jo, vi driver med det elbiler som blir kondemnert, sånn, det er sløsing på steroider, ikke sant? Ja, ja, ja. Men nå er forsikringsselskapet knallharde mot skadeverkstad. Nå skal det brukes brukte bildeler i skadereparasjoner. Fornuftig. De har døpt om til likeverdige deler, for at brukt høres liksom så gammelt ut. Så det har tatt helt av. Og det kommer til å... Vi leverer veldig mye til skadetakster nå. Ja, Bertel og Sten, Møller, og vi har inngått en del avtaler med noen store skadeverste kjeder. Mhm. Så jeg ser veldig lyst på fremtiden der, altså. Vi er heldigvis i en bransje som ikke har hatt noen lidelser under pandemien, og som fortsatt er i medvind. Ja, men det handler om å ha gode systemer, gode lagersystemer, og ha kontroll på det du har inne. Helt riktig, og dette har jo vi allerede på plass, og da er vi klare til å levere fra dag 1. Ja. Og det har vi gjort, og det har vi fått til. Så bare vekst det. Og strømpriser tror jeg ikke kommer til å gå ned noen gang, så det kommer til å åpne seg et mye større marked der også, i forhold til energilagring. Mm. Og de elbilbatteriene har jo, som vi var inne på i stad, jeg vet ikke om jeg nevnte det, men de har jo mye, mye, mye lenger levet i en bil. Har de det? Ja, ja, ja. BMW i3 for eksempel da, har Samsung-batteri. Ja. En BMW i3 som har kjørt 250 000, en BMW i3 har ikke noe lenger levet igjen 250 000 kilometer. Nei. Da er det fortsatt 95-96% gjenværende batterikapasitet. Yes, jeg trodde det skulle være helt andre vegen. Ja, at du kom bikk av 100 000, så var det den dritten ferdig. Liksom. De første, Leaf Gen 1 og Kia Soul Gen 1, og så, det er revet av batterier. Ja. Men den batteriteknologien er enormt bra. Altså. Yes. Så Tesla-batteri, Tesla-moduler, forventer 30 års levetid. 30 års levetid? Ja, ja. I hvert fall de fra Panasonic. Ja. Så dette er det åpnet seg et kjempemarked for, og det er også, tror jeg, kjempe til å... Det er tida for å sitte på lager med batteri nå. Ja, vi rekker ikke å lage før så mye helt, for det går rett ut. Det går rett ut. I hvert fall Tesla, der er det vi ventelister. Så det er... Vi har vind i seila. Gøy. Medvind. Medvind. Ja. Det er bare å holde helsa på plass da. Ja, ja. Så du får komme deg på arbeid og kose deg. Absolutt. Finner du noen nettsider og sånn, Otek? Hvis det er noen privatpersoner, er det noen som handler del av det mer? Eller var det mer før? Nei, ja, det var litt mer før, men det er fortsatt 40-60 faktisk. Det er det, ja. Ja, 60 proff bedrift og 40 privat. Ja. GBD.no. GBD.no. Der kan du søke på... skadebiler som står på tomta som vi kan plukke deler fra på forespørsel, og så har vi jo
alle de 50 000 artiklene våre ligger jo fullt søkbar. Da kan du bare søke, samme som er inne på Biltema. Liksom, ja, du kan slå opp regnummeret ditt, så kommer du rett på korrekt bil. Og da får du alt du har av deler til regnummeret? Ja. Nice. Og så er det, står det med originale delnummer og bilder og... Og priser. Er Jan som sitter og kommer og programmerer dette, eller? Nei, Farin. Det er ikke. Sånn at jeg bare trykker med en skiftnøkkel og noen greier? Nei. har han begynt å bruke data? Ja, han ja, han legger inn og ordner. Ja, han har ikke. Nei, han legger ikke inn noen deler og sånn. Det har han ikke gjort noe særlig. Da. Men han har jo ikke noe valg. Han må jo følge meg i tida. Alt går jo på computeren. Tøft. Det kan være flinke, så lykke til videre. Det trenger nesten ikke lykke til, for dette får det ikke til. Jeg kan ha kontroll. Så, men, per dag så har vi ganske bra kontroll. Ja. Det er gøy. Ja, det er tøft veldig... å se lokale butikker som gjør det bra. Vi får til, vi er fra innlandet også, vet du. Vi gjør det. Ja. Vi gjør det. Det er noen harlinger her i innlandet. Ja, saten i rullestol, har ikke noe å si. Stopp ikke lel. Nei. Så er det, som sagt, jeg så på noen dokumentarer, og det er apropos noen diskriminering, altså når du på en måte ser en rullestol, så ser du på en måte en rullestol og tenker at ok, jeg må ha litt annen bil og sånne ting. Mm. Men når jeg så liksom, dokumentarer, så gikk det egentlig opp for meg. Den kampen du har, både fysisk og psykisk, familiært, jobb, opptrening, hvor mye som egentlig ligger bak å komme seg tilbake til arbeid. Mm. For det er ikke noe som kommer gratis, for å si det sånn. Nei. Jeg ble jævlig overrasket liksom, hvor altså, mye følgeskader, altså det er ganske brutalt. Absolutt. Så benhardt arbeid. 10 stjerner i boka til deg, og så synes jeg det er litt stas når jeg ser sånn nå, for da kan jeg slutte å synes synd på meg selv. Så kan jeg gjøre litt mer, ikke sant? Hva er min unnskyldning egentlig? Ikke sant? Ja. What's your excuse? Ja. For det er jævlig fort gjort å finne unnskyldninger, og da er det på en måte godt å se til sånne som deg som faktisk har hatt helvete mye dårligere kort, og så og snudde lel. Mhm. For alt sitter jo i skalla, mm. Når du prater på. Det er ganske stor hjerne, muskel under hjernen. Er det sant? When life gives you bad cards, you can fold or you can play. Enkelt og greit. Så da er det, ta det siste alternativet. Ja, spill. Ja, har du noe? Ja, det, altså hvis det er noen som er ferske i det å havne i en rullestol, har du noen tips? Du sa jo ett der. Spis, kutt ut halvparten da du pleier å spise. Ja, du slipper å ta den rundt deg. Yes, det er viktig. Og sørg for at du har bra folk rundt deg som støtter deg opp. Så må du må bare gønne på, bite tennene sammen og banke på. Det er den eneste løsningen altså. Det er det. Mm. Og ikke synes synd på deg selv. For det er mange som har det mye, mye verre. Ja. Du ser jo mye forferdelige sykdommer der, ikke sant, med ALS-greien og kreft og sånne ting der. Og at jeg sitter i rullestol liksom, med en ryggmargskade, det er jo piece of cake i forhold til det, hva mange andre må gjennom. Så du må velge å ta en sånn vinkel på det. Ja. Holder det gående. Mm. Er det noe til sånne vanlige menemann i gata som meg, som er sånn typisk misforståelse, ting du ser? Altså, du har jo nevnt på det at du kikker over når det er i resepsjonen. Er det noe folk bør være klar over og tenke over? Sånn generelt at vi ikke sitter i rullestol, ikke tenker over, og så bare gjør vi... Det du ikke skal gjøre, du skal aldri gå bort til en rullestolbruker og hjelpe den og begynne å dytte den. Nei, for det er irriterende. Ja, sant? Det blir akkurat som om du går bortover gata og kjenner en kar og skal begynne å skyve deg bortover. Ja, hva faen er det for noe? Da har du hørt det på banen da. Ja, hjulet er jo bena mine. Hvis en rullestolbruker ikke ber om hjelp, da skal du ikke hjelpe. Det er viktig. Det er viktig. Ja, når du sier det så er det herlig. Plutselig så kommer noen bak til å begynne å dytte deg for at de tror de skal være hjelpsomme, og da får jeg den litt sånn der, wow, liksom, akkurat som jeg føler at jeg mister balansen, liksom. Det er jævlig ubehagelig faktisk. Ja. Det er en sånn klassisk greie, du tror at du gjør noe godt, og så, ja, men jeg hadde gjort det, altså hadde du gått etter meg opp trappa, og så tror du at jeg ikke klarer det selv, så hadde du gått og dytte meg oppover, så hadde du bare, faen er dette for noe, liksom. Ja, ikke sant? Akkurat sånn føler jeg det når folk kommer og pusher uten at jeg ber om det. Så det er noe vi kan tenke på. Ja. Ja. Ellers så er det, se oss øva. Ja. Vi er vanlige folk, vi ja. Ja, ikke sant? Så, ja da. Jeg tror det handler om usikkerhet. Ja, jeg tror det. Det handler om usikker. Du er usikker på, tråkker jeg på, nå kan jeg si sånn, altså. Og da har folk den tendens til å gjøre jævlig mye rart. Mm. Så, nei, det er helt klart.
Du, jævlig trivelig, og så blir det artig å følge med på driften deres videre fremover. Dere skal sikkert bygge mer av det, vil jeg tro. Nei. Nei, nå er det stopp. Nå skal vi prøve å flate ut og justere litt, bare internt, holdt på å si. Ja. Gidde ikke å ha noen flere folk. Nå er det bra. Nå er det bra. Ja. Ja, det er noe å finne av et sånt punkt der den synes det er greit. Ja, ja. Absolutt. Det tror jeg har kommet dit nå. Tøft. Tusen takk for at du tok deg tid. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja, det skal bare mangle.